Det var, jeg tror jeg hadde vært på Clubhouse I 3 dager eller noe sånt, så jeg skulle bare prøve å lage et da. Ja. Snakk om var. Det var på fredag klokka 11. Da var det 113 stykker som var med å lytte. Ja, ja. Vi, jeg og han sier og snakker om var liksom, og folk rakk opp hånda og sitte I spørsmål og sånn. Og så logget jeg meg inn, da hadde jeg plutselig 200 nye følgere etter den ene greia på 3 kvarter. Ja. Så det Clubhouse-greien har kommet for å bli, vet du. Men de melder om at det blitt litt, det dabba litt av. Du har gjort det nå, kanskje? Vet du om jeg ser på Clubhouse hele tiden? Nei, Tom Nordli. Tom Nordli. Ja. Han der hele tiden. Han jo hele jævla tiden. Ja. Altså, det jo... Og det vi vattnet har vært ganske mye på. Hvis, hvis du keen? Nei, samme. Jeg hadde det forrige gang. Du bestemmer. Ja, ja gjerne ta det på. Ja. Hvis det blir klampt, så bare napper vi da. For jeg så litt av de... Jeg har jo fulgt med... Jeg så litt av de andre, da hadde de ikke den på. Så var det derfor jeg spurte, egentlig. Ja, nei, det ofte faktisk de eldre gjestene som foretrekker. Jeg tror det noen som litt sånn der litt sånn eldre gjester. Jeg tror hvis det NRK så god, så det greit I dag 18 og sånt, men jeg tror mange som tenker veldig på utseende image. Hvordan ser det ut? Det ser alltid rå ut da. Nei, jeg har ikke det. Jeg har mistet alt hår. Hei, har du det? Nei. Har du... Jeg klippte meg I går, det ble litt kort da. Jeg vet ikke, men vil du se bildet av deg selv fra episode 17 da? Nei, 16. Ser det verre ut? Nei, men jeg synes du, da var du jævla brun da. Ja, det var sommeren da. Da var det august, og så var jeg sikkert jeg så... Var vi brune da? Ja, da var vi fine og brune. Ja, faen. Se, men det var veldig alvorlig, alvorlige bilder her. Ja, det ser som vi nettopp droppet en enorm bombe her. Det var jo et par bombeepisoden der da. Det jo greit til de som hører på her, at de... vi hadde jo en veldig lang prat sist. Hvor faen, hvor lang var den egentlig? Var det 2,5 timer, 3 timer? Jeg tror det var mer enn 3. Mye materiale å hente ut her, men der går vi jo, jeg tror du nesten har en monolog ja. I som varer I en time eller litt over en time, hvor du kjører hele greia. Kronologisk NFF-konflikten fra start til det som ja, da stemmer. Var, ikke slutt, men på en måte så langt det var kommet til 2019 da. Ja. Så de som hører på har lyst på hele den der bakgrunnshistorien. De må gå inn der da, vi kan ikke ta det. Nei. Men jeg sitter på rams, altså, fordi jeg har hørt noen andre podcaster har vært det og sånt også. Det sånn, det jo, du jo gjentar veldig mye ja, av det ja. Samme. Nei, jeg husker jo alt det der, vet du. Ja. Men jeg har ikke... Du har blitt elden du da. Jeg har blitt elden. Men jeg har ikke vært... Men jeg må jo si at ingen har vært I nærheten av deg altså, på de andre jeg har vært I. Det skal du ha altså. Ja, det hyggelig. Og jeg sier ikke det for å være hyggelig. Hadde jeg ikke ment det, så hadde jeg holdt kjeft. Det tar jeg med podcasten, det greit. Ja, ta med det. Ja, hvordan går det da? Nei, har vi begynt? Har vi begynt? Vi kan også si vi har begynt, ja. Ja, ok, har vi begynt, ja. Ja, ja. Herregud, altså... Nei, kjør på du. Jeg begynner egentlig nede ved heisen. Så ja. Tar jeg har en sånn hemmelig opptaker, så vi møter bilen. Må ha med alt sladder også. Neida. Så, men, trening. Ja. Sånn der, det jo, det de updatene jeg får mest med deg for tiden. Hvordan går det med Edvardsen? Ja, han på mølla, det det bra. Ja, det på mølla, det livet, bra. Det livet på stell. Ja, nei, jeg prøver å trene... 4 ganger i uka, minst. Mm. Og noen fordeler det med å bo på Kongsvinger, for det ikke treningssenterne stengt heller. Mm. Det tillatt å trene for innbyggerne. Så jeg prøver å trene 4 ganger i uka, og prøver å holde formen, jeg I hvert fall. Men det regime du hadde da du var toppdommer, det noe av det samme du gjør nå, intensitetsmessig, og trener du like mye sånn? Ja, jeg gjør faktisk det. Jeg kjører samme program som jeg brukte da jeg var aktiv toppdommer. Ja. Skal ikke kommentere alle andre kollegaer, men det jo andre som har sluttet siden jeg også har sluttet, og det ikke alle dem som har vært på Mølla 4 ganger i uka, sier jeg I hvert fall. Så, men jeg ønsker å opprettholde en god fysisk form, og jeg har ikke lagt vekk tanken om å dømme igjen, og hvis den skulle dukke opp, så må man gjennomføre en del fysiske tester blant annet. Ja. Så jeg ønsker å holde meg I form uansett om jeg skal dømme eller ikke. Jeg ser jo det når du på Mølla og poster tid og svettebilder og hele pakka liksom. Og så har du jo dame og du har ny bil. Og sånn, på en måte, det mye ting som på stell her. Så sånn, hvorfor faen trener han så jævla mye da? Så det sånn, ok, dette mann som faen meg. Liksom, han er klar for action da, hvis det skulle skje. Liksom. Du sitter liksom som på en varm benk, jeg holdt på å si, sånn på nåde på NFF. Jeg sitter lenge på den benken nå. Det er litt sånn der, hvis liksom noe skulle skje, en sånn der helt uventet ting, ja, da så er det I hvert fall ikke kroppen din som må vente på, da det bare ja, omstille seg. Hvis hypotetet skulle løse seg med noen NFF-floker da. Ja, og så det jo...
Ja, med dagens dommerregime så tror jeg ikke jeg skal ha noen sånne store forhåpninger om det, men vi har ikke tenkt å gi opp fighten. Og jeg, det skal i hvert fall ikke stå på at jeg ikke fysisk klar da. Nei, floke, det var kanskje underdriver det ganske. Ja, den har vært stor og stor. Det en svær hårball. Ja, det helt riktig. Ja, det. Hvor skal vi hoppe rett inn i materien her da? Det jo som sagt de som virkelig vil dypdykke inn i NFF-konflikt med Edvardsen. Da må du sette på pause her, hoppe tilbake til episode 16, ta den der timen hvor han virkelig bare dundrer løs kronologisk rekkefølge, da får du godt innblikk i det. Og nå, det, og sist vi spilte episode, det, altså, det snakket vi på vei inn her, det, faen, altså, det var tidlig den serien her. Altså, det var episode 16. Ja, helt sykt. Tenk hvor lang tid det er siden egentlig, men det føles jo ikke så lenge. Tiden går utrolig fort, altså. Ja, det var slutt. Det var i august-september 2019, da. Ja. Og det var sånn... Og det husker jeg alle i første episoden med podcasten. Jeg vet ikke om du merket det på meg, eller hva det var, om du var like skjerpet selv at du ikke tenkte over det, men jeg var veldig sånn... Denne episoden ville jeg at det skulle bli bra, da. Ja, ja, ja. Da var jeg jævlig skjerpet, og jeg var litt nervøs. Gikk og tenkte på episoden mange, mange dager i forveien, og var forberedt og bare, dette her... Og ja. Dette må jeg næle liksom, så den der var jeg veldig spent på, husker jeg da, da du kom første gang. Ja, jeg husker, jeg var også veldig spent på det, men jeg synes jo du som nå var veldig flink og er veldig flink, og det, jeg har jo også forstått, jeg så noen oppdateringer i går hvor det er en million streams, og jeg har jo skjønt at du virkelig har lykkes med det der, det synes jeg er kjempegøy, og jeg setter jo pris på at jeg allerede var her i episode 16, og ikke minst at jeg har blitt inventert på nytt da. Det du var med å forme hele greia. Nei, jeg tror ikke jeg skal ta æren for det, det tror jeg en og alene din fortjeneste, men det var veldig gøy å være her da, og det er veldig gøy å bli invitert igjen, men tida går fort, vi blir gamle. Ja, jeg har ikke så mye, hatt så mye fotballgjester, det er du og Tor Christian Karlsen da. Ja, ja, så det er liksom, men det holder. Ja, det holder, altså, det er sånn der, og så er det så mye fotballpodcaster ute også, det er sånn, jeg har ikke så tråkket opp i så mange om bedd, og det er så mange som gjør med fotballspillere, og gamle trenere, og røverhistorier, og Premier League, ikke sant? Det er så jævlig mye av det. Ja. Men det er sånn, med dere to så er det jo litt sånn, skiller ut på veldig forskjellig vis da. Ja. Med erfaring spesielt, som gjør gøy å liksom snakke noe mer om bare sånn der, den fylle historien i Italien, husker du den leva, ikke sant? Ja, fy faen, ikke sant? Apropos Tor Christian Karlsen, jeg dømte jo en kamp i kvalik til Europa League en gang, det var jo i Israel, i Maccabi Haifa. Ja, da var jo han... Ja. Skal ta det på nytt da? Nei, da, nei, det går bra. Vi tar ikke noe på nytt, vi bare kjører på oss. Her er det øynkøtt. Her er det øynkøtt, ja, selvfølgelig er det det. Nei, jeg dømte en Europa League-kamp i Israel, i Maccabi Haifa, var det vel. Og da var jo Tor Christian Karlsen sportsdirektør i den klubben, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, stemmer det. Ja. Jeg tror det. Men fikk du kjørt inn noen middag i forveien? Eller? Nei. Jeg hørte ingenting, og jeg så den ikke, så jeg var heller ikke om autograf fra spillere etter kampen, så jeg holder avstand når jeg er dommer, da utfører jeg det jeg skal på en god måte henhold til UEFAs retningslinjer. Ja, men det er jo norsk, ikke så norsk kode da, hvis nordmenn er liksom på samme sted i det store utlandet, så skal man ta kontakt med hverandre. Det er ikke den sånne regelen. Jo, men den kontakten blir vel når du sier lykke til før kampen og takk for kampen etter kampen. Som dommer så er det veldig viktig å fremstå på en god måte, og det var derfor jeg sa det i stedet med den autografen, og var det en linjedommer fra Romania som var med autografen til Haaland her, og jeg skjønner at det... Hva var det for noe? Nei, det var jo kamp i kvartfinalen i Champions League nå, mellom Manchester City og Borussia Dortmund, hvor linjedommeren fra Romania ba om autografen til Haaland etter kampen. Jeg fikk hørt sjokk når jeg så det, og skrev en egen blogg om det, for så vidt på NordicBet-bloggen, men så kom det jo frem etterpå at han... assistentdommeren, som jeg for øvrig vet godt hvem er, for vi var i EM sammen i 2016 i Frankrike, at han hadde jo da innhentet den autografen på grunn av at han ønsket å hjelpe en organisasjon i Romania for barn som har utfordringer. Da. Mm. Så formålet og tanken hans var veldig god, men det slår selvfølgelig helt feil ut uansett hvor godt formålet er, fordi at når du er på jobb for UEFA, så er du på jobb for UEFA, og hvis alle dommere eller spillere eller ledere for den del skulle liksom benytte den UEFA-rollen da til å bistå andre, uansett hvor bra det er å bistå andre, så det ble feil uansett. Ja, det er som man mykner litt opp med en gang sånn der veldedige, det er barn som ikke har, altså, faen, selvfølgelig liksom, men det er jo også, det er jo mange måter på å oppdrive de tingene her da, det er jo sånne. Det er vel sikkert ikke så vanskelig å få tak i en signert drakt eller sånt gjennom klubben og sånt, hvis man er en sånn veldedig organisasjon. Eller, altså, hvis du er UEFA-dommer, så kan du også dra i noen strenge, vil jeg tro, som altså, at du kan få tak i de tingene som, for å skaffe det til barnet veldedighet og sånt. Da. Ja da, og det som er praksis på de UEFA-kampene er jo at alle dommerne stort sett får en sånn
misforstår man rett når man sier gavepose, men man får liksom en souvenirpose da. En goodiebag? Goodiebag, rett og slett. Dommerne får goodiebag etter kampene stort sett, så jeg har jo kjelleren hos Annelise Edvardsen full med drakter og vimpler og fotballer og yes. Ja, Gud vet, fra alle steder jeg har vært. Ja, har du det? Ja, ja. Du har ikke kjørt i monter da? Kjørte lite museum liksom? Nei, det begynner å ligne seg et lite museum nede i kjellerstua på gutterommet på Hamar faktisk. Det er, etter å ha hatt en 50-60 kamper internasjonalt, så har du jo skjerf og drakter og flagg og spins. Og signerte greier og sånt? Ja, ja. Ja, fra spillere nå? Ja, ja. Så i Chelsea, og spesielt Chelsea og Bayern München var veldig gode på det da. Så jeg vil liksom at alle som har vært involvert i den kampen skal ha et minne fra det. Så jeg har vel en par signerte Chelsea-drakter og en par Bayern München-drakter og... Så, men sånne ting fikk da alle involverte av klubben etter kampen i garderoben. Man sier takk for kampen, og så får du en pose. Og det som er i posen er ikke noe, kan på ingen måte anses som noen korrupsjon. Det er ikke noen penger og klokker på rommet før kampen, som det var i gamle dager. Mm. Det er liksom en pose med souvenir da. Og da forstod jeg at han rumenske assistenttommeren hadde, alt han hadde fått, hadde han gitt til det senteret. Så tanken hans er jo fantastisk, og han har et kjempebra verdisyn. Så ære være han for det, men da burde han nok stoppa der, for å på egen hånd sanke inntektsbriggene, ja, hva skal jeg si? Ja, ja, jeg tror vi, alle, ja, vi er alle enige i det, på en måte, der man ser på det, og så må man sette noen rinne. Men jeg tenkte på, så, apropos goodiebag, det var litt artig å høre at dommerne fikk goodiebag. Jeg fikk goodiebag på nordiske mediedager, da fikk jeg bare en sånn parfyme, sånn Dorte Skappelen-greier og noe sånt der. Det var en skikkelig, skikkelig glemte goodiebag. Det var bare ubrukelige ting, altså bare jo, men, drit liksom. Men det skal... Sånn, der, sånn prøvelukter, og det var brosjyrer for serier og sånn der merch og faenskap. Og så, det, så hørte det goodiebaggen til dommerne var mye bedre. Ja, det skal sies at... Det er forskjellig på innhold i de goodiebaggene også. Du har fått en med en pins som ikke akkurat så ut som siste skrik, og så har du fått en vimpel som ikke var ikke plastikk på vimperen, liksom. Kanskje man hadde finnet inn på røykebordet. Det bare skynder seg og røsker noe sammen rett før. Men det er klart at i Champions League så var det veldig fint, altså. Barcelona og Real Madrid. Savner du ikke det? Jo, jeg savner jo det som bare det, men nå har jeg jo blitt 41 år selv, og jeg fikk jo opplevd både et EM og masse Champions League-kamper. Så jeg har jo innsett at karrieren på den internasjonale arenaen er over uansett. Ja. Men jeg kunne ha dømt 10 år til Eliteserien. Mm. Og det savner jeg jo når ballen kommer i gang. Og så føler jeg meg at, eller jeg føler fortsatt at jeg har blitt veldig usaklig forskjellsbehandlet, og derfor har vi ikke helt lagt ned sverdet. Men du har jo dømt, du. Det er synd, sier dommersjef Terje Hauge. Du gjorde den der, hva var det? Du dømte en sånn treningsmatch, var det ikke det? Jo. Var det fjor, eller? Det var i fjor, ja. Eller var det? Nå begynner jeg å bli usikker, tiden går jo så fort her, men det var vel, jo, det var i fjor. Det var før korona slo ut, så det var i februar i fjor eller noe sånt, ja. Og jeg ble invitert av Petter Belsvik, som var hjelpetrener i Stabæk, til å dømme Stabæk blå mot Stabæk hvit. Det var en intern kamp. Så var Belsvik trener for ene laget, og Janne Jønsson for det andre. Og det var, jeg satte veldig pris på at Stabæk inviterte meg, jeg dømte den kampen. Og så kom jo det ut, og så ble det litt medieoppmerksomhet rundt det, og da... I dommerforliket da, uten å dra hele historien, for den kan de se på den forrige episode 16. Men det er klart at fotballforbundet har forpliktet seg til å skape arenaer for at jeg skal komme tilbake som fotballdommer, og det har de på godt norsk gitt faen i. Mm. Og det er derfor vi holder på å krangle. Og så har man da i tillegg brutt personvernet mitt, som datatilsynet nå har fastslått, og i tillegg så har man da lagt et rasismevarsel i skuffen. Mm. Men når Terje Hauge da gikk ut i en eller annen medie, husker ikke hvem det var, etter at jeg dømte Stabæk mot Stabæk. Viktige internkampen Stabæk mot Stabæk. Og så fikk da dommersjef Terje Hauge spørsmål om hva han syntes om det eller noe sånt, og da husker jeg ikke hva han sa, men han klappa ikke i hvert fall. Det er synd. Det er synd. Ja, han burde ha sagt at han synes det er veldig bra at Stabæk nå skaper Arena Fedevarsen, som jeg egentlig skulle ha gjort, men som jeg har gitt faen i. Det er det han burde ha sagt. Men altså, av alle ting som NFF ikke svarer på, og sånn Terje Hauge ikke svarer på, så er det ikke sånn, der kommer det kommentar. Hadde jeg vært på andre siden, hadde jeg ikke svart på noe av de andre tingene som hadde vært oppe på bordet gjennom de siste 2-3 årene nå. Gidde å gi kommentar til det da. Det er, sånn, er det liksom bare for å sånn, ja, nå har jeg fått gjort noe da. Ja, nei, den maktarrogansen og strutsetaktikken kjenner jo ingen grenser naturligvis. Men
Det var altså synd at jeg dømte internkampen Stabæk mot Stabæk. Så hadde vi en episode nå nylig hvor Ranheim og Frank Lindahl, som daglig leder, inviterte meg til å dømme Ranheim-Rosenborg. Uff da. Treningskamp. Ja, men det kan ikke skje. Det kan ikke skje. Så da hadde Terje Hauge gitt beskjed om at hvis Edvardsen skal dømme den kampen, så er det jo klubben som bestemmer det, men da kommer vi ikke til å hjelpe dere med dommeroppsett i de andre kampene. Så, og det var jo en kjempesak på Nettavisen, den husker jeg jo for det ikke så lenge siden. Så Stabæk har skapt arena for meg, og Ranheim forsøkte å skape arena for meg, og da blir Terje Hauge veldig... Ja, det synes han var synd, for å sitere han ordrett da. Mm, det var synd, ja. Men det er jo egentlig han som... Det er han som... Han burde jo egentlig se blomster både til Ranheim og til Stabæk, for dem har jo egentlig skapt de arenaene han selv har gitt F i, som medfører at vi nå har et søksmålsvarsel på 7,2 millioner inne. Ja, ikke sant? Ja, da kommer vi tilbake. Vi toucher hele tiden, men det blir vanskelig å balansere denne episode 16 med denne her nye, friske Edvardsen-episoden her. Det blir en konstant balansegang det her, da. Men det er jo... hvor skal vi... jo, kanskje før vi går liksom inn på de her liksom siste tingene som har skjedd siden sist, da, det er jo litt interessant å høre hva som har skjedd. Liksom, det er jo... Skal vi ta en veldig, veldig kort recap da? Altså det her dommeforliket hvor NFF skulle tilrettelegge for ditt comeback, fordi du hadde blitt som i 2017, så ble du ikke satt opp til noen kamper. Eller for 2018? 2017. Gikk bare flere og flere etter denne her krangelen mellom dommerne og de her meldingene og så videre. Og så ble du plutselig ikke satt opp med, var ute i kulla. Og på det tidspunktet, det spurte jeg vel ikke om sist, men var det sånn, på hvilket tidspunkt merket du om han noen gang hadde hatt ryggen din, men at han ikke hadde ryggen din lenger, da, Terje Hauge? Fordi liksom, du var jo inne i en, jeg vil tro, en slags dommervarme, at ting var så normalt 2015, 2016, 2017. Ja. Men når merker man at okay, nå har ikke de over meg, og det her beist over meg ryggen min lenger? Nei, det merket jeg. Jeg begynte å føle det litt på slutten av 2016, da hadde Kjetil Siem, som var generalsekretær i fotballforbundet, sluttet. Men han gikk ut døra, så begynte jeg å føle litt på at nå er det noen som er ute etter meg her. Jeg vet ikke. Hvordan føler du det? Nei, jeg bare følte på hele stemningen at når Kjetil Siem sluttet som generalsekretær, så var det, ja, det var kanskje mulig jeg kom for fort frem. Altså, jeg var rangert som Norges nest beste dommer. Det hadde jo ikke Kjetil Siem noe med, men han ansatte meg som seksjonsleder for samfunnsansvar i tillegg. Så gikk jo kanskje, jeg kom kanskje litt fort frem da. Og Janteloven lever i beste velgående på Ullevål stadion også, så jeg følte liksom det at når det ble sjefsbytte der, så følte jeg ikke den samme positiviteten som jeg følte da Kjetil var generalsekretær. Og når det gjelder Terje Hauge da, så jobbet vi veldig tett og godt sammen i 15 og 16, det sier han jo selv også. Ja, helt oppriktig sagt. Altså, ja, det er sånn helt oppriktig. Og det var god stemning. Ja, ja, ja. Men så kom 2017, og så ble det noen bytting av linjedommer og mentor, og sånn som vi snakket om, vi kan ikke gjenta alt det, men korte versjon da, det var at jeg fikk ikke dømme noe i 2017. Og så ble det inngått til dommerforlik, og da kjøpte man seg ut av 17, og så hadde man muligheten å kjøpe seg ut av 18, så gjorde man det. Så skulle jeg dømme i 19, og så ga dem F i det, og siden har man egentlig brutt det dommerforliket. Og så har det balla på seg, så ble jeg da beskyldt for å sende mailer i andres navn, som jeg har sagt fra dag 1, det har jeg aldri gjort. Nå er det heldigvis en mann fra Mo i Rana som har stått frem og sagt at jeg sendte mailer. Hvem er han fyren der? Har man funnet ut hvem det er? Ja, ja, ja. Er den bare en blodfan av deg, eller hva sier det? Tydeligvis. Nå skal jeg ikke oute navnet hans, men han var jo stevnet som vitne i retten. Akkurat. Så han har et helt vanlig navn, for eksempel Arne Hansen, han heter ikke det, men han har et helt vanlig navn, som mange heter, og bor i Mo i Rana. Og han sto frem i Hamar Arbeiderblad og fortalte at det var han som hadde sendt mailer. Han var jo stevnet som vitne i rettssaken som aldri ble noe av, for det ble også inngått et seksjonslederforlik. Så hvis vi oppsummerer litt, da, så har vi et dommerforlik hvor man forpliktet seg til å skape arenaer som man da ikke har gjort. Vi har et seksjonslederforlik som er oppfylt alt OK, man kjøpte seg ut av den sivile jobben. Så varslet vi da søksmålet på 7,2 millioner fordi at man har brutt dommerforlik etter vår oppfatning. Og da skal du ha 10 år med tapt arbeidsinntekt, ja. 720 000 ganger 10, det er 7,2 millioner, og varslet vi det, og da svarte fotballforbundet bare saksøk oss hvis du vil. Og så har vi egentlig valgt å la det søksmålet varslet ligge, i påvente at vi visste at det kom en avgjørelse fra datatilsynet, og den felte fotballforbundet, det var da felt for å bryte mitt personvern med vilje, altså brudd på personvernloven i Norge, og de aksepterte bota fra datatilsynet på 50 000 som ikke går til statskassen, og så kommer vi til å kreve oppreisning og erstatning for det,
Jeg har lidd et omdømmetap, jeg har lidd et økonomisk tap. Og så tok vi også frem at jeg varslet, og da jeg ble beskyldt for å være mobberen i 2017, så hadde jeg veldig lyst til å vise frem de meldingene jeg hadde fått fra andre dommere på daværende tidspunkt. Men vi valgte å vente 4 år før vi viste dem, og dem viste vi nå rett før påske. Mm. Og da var det på tide å vise meldingene jeg hadde fått. Hva står det i de meldingene, og hvem er de fra? De meldingene er jo fra aktive dommere som fortsatt dømmer i dag, og det går jo helt klart på min hudfarge. Og vi hadde riktig nok en fleipete tone i de WhatsApp-gruppene, men når jeg spurte om en assistentdommer var hjernedød, så ble jeg hengt ut i alle medier med navn i flere uker i 2017. Mm. Og jeg viste aldri den gangen hvilke meldinger andre dommer hadde sendt til meg. Og det er klart at det er jo sånn at vi stopper og spiser en kebab i Voss. Det er selvfølgelig en adresse til min hudfarge. Mm. Et dommerteam er på en tur i utlandet, hvor da de som bor i det landet, mildt sagt er brunere enn jeg var i episode 16, selv om jeg da lys i dag sammenlignet med den episoden, så jeg. Og da får jeg liksom spørsmålet, er dette slekt av de, Edvardsen? Mm. Det var det jo ikke. Jeg har aldri vært i de landene, og ikke så jeg sånn ut heller. Og så var det en norsk dommer som sendte et bunadbilde av seg selv, og så spurte jeg bare på fleip, skår du på karneval? Mm. Flåset av meg selvfølgelig, men det var sånn den jargongen var, og da fikk jeg tilbake, det ser vel bedre ut enn der du kommer fra. Og så fikk jeg da et bilde tilbake igjen med en med svart skjegg og turban og sånn. Mm. Og så var det vel et oppslag i media hvor Mohammed er det vanligste navnet i Norge, og det ble da sendt til meg. Mm. Så liksom, det var klare meldinger som gikk på min hudfarge da. Men det høres ut som en ganske stor takhøyde med vitsing i den dommer-WhatsApp-gruppa, litt sånn der, og det er ikke sånn... Altså, så hvis man vet nivå, hva kostnader, liksom hva jargongen er, man kjenner disse personene veldig godt, er ikke det sånn regel nummer én da, at alt som skjer i den gruppa forblir i gruppa? Er ikke det en vanlig sånn gutteklubb-regel? Jo, jeg trodde jo også det. Ja. Jeg var helt sikker på at dette var en litt sånn røff garderobekultur i den WhatsApp-gruppa. Men det er klart at noen enkelte av meldinger som jeg hadde sendt ble tatt ut av sin sammenheng og outa i VG og Dagbladet TV 2 og satt gjennom grein på TV synkront til 3 kameraer til 3 forskjellige tidspunkter. Mm. På bakgrunn av at jeg hadde sendt en melding for 2 år siden. Men var det tekstmelding, eller var det inne på WhatsApp-gruppa? WhatsApp. Ja. Da var det riktig nok ulike WhatsApp-grupper med ulike dommere, da. Okay. Det er viktig å si. Ja. Men det er klart at det var en sånn der røff fleipete jargong, og det er klart at når man begynte å kødde med hudfarga med, jeg følte jo den gangen at man da hadde gått over en grense. Mm. Og det var derfor vi varslet fotballforbundet om det, allerede i 2017. Mm. Men etter at da Jon Christian Elden sendte over det rasismevarslet i 2017, så har det ligget i skuffen siden. Mm. Og da er det jo grunn til å børste støv av det nå, naturligvis, etter at man var felt av datatilsynet for bryte personvernloven i vilje mot meg, og at man da også har brutt dommerforliket for ikke skape arena da. Mm. Hva er liksom prosedyrene, eller hva forventer man hva forventer du NFF skal være oppfølgingen av av det varslet der? Da? Nei, det minste jeg forventer er jo at man hadde kalt inn de dommerne som har sendt de meldingene, og hørt hvordan man stiller seg til det. Nå er det jo dessverre flere rasismesaker, både i norsk fotball og internasjonal fotball om dagen. Og det er klart at når jeg da varsler NFF, eller ikke jeg, men Jon Christian Elden på mine vegne, varsler NFF om at jeg er utsatt for rasistiske ytringer, og NFF da legger det i skuffen, så er jo det er jo nesten ikke til å tro, faktisk. Nå startet man den stopp-kampanjen i fjor, som Norsk Toppfotball i scene satte, som er en fantastisk kampanje. Men fotbollforbundet selv tar jo åpenbart ikke varsler om rasisme på alvor. Det synes jo jeg er skremmende. Og nå har vi jo en rasismesak pågående i norsk fotball nå, og jeg noterer jo meg at NFF ikke har kommentert den saken overhodet. Mm, det kan jo kanskje være litt vanskelig å kommentere den, når man selv ikke har rent mel i posen når det gjelder å håndtere varsler i hvert fall. Mm. Men i forhold til det du nevnte om Bente, det husker jeg sa i en eller annen podcast, fordi at som fotballdommer, så den eneste potensielle arbeidsgiveren, oppdragsgiveren jeg har, er Norges fotballforbund. Mm. Hvis det er en trener eller spiller eller andre som havner i konflikt da,
med sine overordnede, så det jo bare å bytte klubb. Ja. Mens jeg kan ikke bytte klubb. Jeg kan kun dømme for Norges fotballforbund. Mm. Som jeg flyttet til andre land, og det har jeg ikke tenkt å gjøre på grunn av datteren min på 4 år. Det fint varmt på Kypros, men, ja, det Kypros. Kanskje, men det varmt litt langt. Det kjedelig å se datteren sin på Teams. Litt, ja, det går ikke. Jeg kan ikke ligge på Ayanapa med Teams og si halla mandag, morgen skal jeg dømme, og nå ligger jeg på stranda Nissi Bis på Ayanapa. Det går ikke. Neida, så, men igjen, som dommer så har det en potensiell arbeidsgiver, og det er jo det som gjør at man har en monopolist her i tillegg, som gjør dette veldig krevende. Og det klart at politikere gjør feil, man får muligheten, fotballspillere gjør feil for muligheten, som du sier, folk som har dømt, nei, nå har han ferdig sona, nå får han for muligheten igjen. Mm. Altså, jeg har alltid hatt plettfri vandel, så vel inne i idretten som i det sivile. Jeg har helt prikkfri vandel, men jeg har altså ilagt livstidsstraff som fotballdommer uten grunn. Mm. Det synes ikke jeg er fair, i hvert fall ikke når man har brutt et dommerforlik, hvor man skal skape arenaer for meg, og derfor har ikke jeg tenkt å legge ned det sverdet. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Altså, for det er liksom målet litt at du skal renvaske deg på et eller annet vis, eller at du, hva er endestasjonen her? Nei. Det er ikke nødvendigvis comeback, men at det er... Nei, motivasjonen min her er jo at jeg har lyst til å dømme fotball igjen. Ja. Altså, jeg har dømt fotball i 25 år. Mm. Så motivasjonen er jo å få lov å komme tilbake når du er med fotball. Altså hvis du hadde holdt på, eller det gjør du jo sikkert, altså hvis du holder på med noe du synes er gøy, og som du føler at du klarer å prestere på, og at du er flink til. Hvis du har holdt på med det 25 år, og så plutselig fordi at du krangler litt med sjefen, så er det livstidsstraff, og det er game over. Du får strengere straffer enn de verste voldsforbrytere som finnes i Norge. Da. Mm. Så synes ikke jeg det er fair. Så motivasjonen er egentlig å dømme. Når det gjelder å bli renvasket, så føler jeg vel nesten at jeg har blitt det. Mm. Altså, hvorfor har fotballforbundet betalt så mye penger de har gjort i to forlik hvis de har hatt en god sak? Datatilsynet har felt en forbrudd på norsk lov med vilje. En som har sendt flere mailer som fotballforbundet mente av meg har stått frem. Han var klar for å vitne retten mot dem. Han dommeren som, linddommeren som grein på TV 3 år etter at jeg sendte en sms. Jeg burde ikke ha sendt den sms'en, den var slem. Den er hvor jeg spurte om han var hjernedød og hvorfor han prioriterte feil, at han kunne slutte å dømme hvis han ville heller på vareopptelling på menu enn å være med i Champions League. Jeg burde aldri ha formulert det, men jeg gjorde det i hvert fall det. Og det er beklaget til alle sammen, men det er klart at da var det også behov for meg å vise hvilke meldinger jeg hadde mottatt på sånn noenlunde samme tidspunkt. Men er ikke du den eneste som har sagt unnskyld i det sirkuset her, sånn at ja, du har beklaget de her meldingene dine, og de, altså de gangene du har trampet over, ja, her var jeg tulling, her skrev jeg det, og her sånn, det trekker jeg tilbake, men og du har vel sagt også, om du ikke var her eller andre steder, at det, sånn, ja, du klinte kanskje vel til, du, vel, liksom, du var vel så mye med på å heve konfliktnivå med NFF, men det var sånn det var, sånn ble det bare, og det tida bare rant ut, men det, du er den eneste som har liksom beklaget. Det er jo ingen andre som har vært inne her og sagt liksom, som på en måte, av andre dommere eller andre parter eller som har tatt på seg noe som helst av skylden her. Nei, selvfølgelig ikke. Der er det en maktarroganse som ikke ligner grisen der. Jeg har blitt beskyldt for å være arrogant selv, og jeg vet jeg var det også, i hvert fall tidligere i min dommerkarriere. Men etter hvert som du blir mer erfaren, så legger du deg vekk det. Men altså, det er en maktarroganse som ikke ligner grisen med herreløse midler, med en milliard på bok. Som bare kjører på, og så er David mot Goliath, har vel aldri passet bedre. Men det er helt riktig, jeg er den eneste som har beklagd det jeg har gjort, og det er ikke noe trøbbel med å gjøre. Jeg burde jo ikke ha sendt de meldingene jeg gjorde til han, Reidar Gunnarsen, som grein på TV, til 3 kamera etter 3 forskjellige tidspunkter. Gjentar det så jævlig mange. Ja, jeg synes jeg nesten må gjenta det hele tiden. Jeg tror andre eller tredje gang sier det nå, så i forrige episode tror jeg du sa 3 forskjellige kamera. Men for å ta han Reidar Gunnarsen da, som grein til 3 kamera etter 3 forskjellige tidspunkter. Nei da. Men i hvert fall, jeg har beklaget det jeg har sendt, som virker noe som harselerer med det, men jeg bare synes det var så rart at du ble så lei deg på grunn av en melding som ble sendt for 2 år siden, liksom. Ja. Jeg synes, jeg grein ikke nå når jeg viste frem de rasistiske meldingene jeg mottok. Hva er det som griner egentlig? Snakket vi om det sist? Neste spørsmål? Nei, jeg kan ikke. Siste gangen jeg grein, det tror jeg er for en måneds tid siden, og da grein jeg, for jeg fikk en sånn koronatest, og jeg fikk sånn Q-tips. Q-tipsen var så lang, og så fikk jeg den nesten opp i tåregangen, og da felte jeg noen tårer. Ja. Og da, jeg skal ikke være noen sånne macho, tror du er så kul og sånn, men jeg er veldig svak for begravelser.
da bestemora mi døde, som var en veldig viktig støtteperson for meg i alle år. Jeg har aldri sett faren min, så hun var som en farsfigur for meg. Mm. Så når hun døde i mars 2019, da hadde jeg store problemer i hennes begravelse. I hvert fall jeg skulle holde tale. Holder du igjen, eller bare... Nei, jeg holder ikke igjen i begravelser. Altså, det gjør jeg ikke. Jeg sliter i begravelser, og spesielt da med bestemora mi som var så nære. Mm. Og så kom jo min gode venn, sirkusdirektør Jan Kjetil Smørdal fra Bergen, for å også være med i begravelsen, holde tale. Og mora mi var veldig opptatt av at ingen skal holde taler her, vi må bare bli ferdig, liksom. Mens bestemora mi hadde jo sikkert satt pris på det. Og jeg hadde ikke tenkt å gjøre det, men så kom jo sirkusdirektøren og hadde forberedt tale, og da måtte jo noen fra familien si noe, og da ble det meg da. Mm. Og jeg må si, når jeg sto der og skulle holde tale til mormora mi, som ble 94 år, nesten 95, og som betydde så mye for meg, og når jeg så ut over den kirka der, da hadde jeg jævla store problemer med å holde den talen, altså. Da sleit jeg fryktelig og grein, og det var ikke måte på, men samtidig så er jeg veldig glad for at jeg gjorde det. Mm. Å snakke med en podcast, stille på TV-intervju, holde foredrag for 1000 personer, gjerne 2000 for den del, som er det meste jeg holdt for. Mm. Ingen problemer. Mm. Nei. Så det er ikke sånn at jeg er nervøs for jeg skal si noe foran en forsamling, men hele settingen var helt jævlig spesiell, altså. Mm. Så jeg griner i begravelser, og når jeg får den koronatesten opp i tåregangen her, da har jeg problemer med å holde igjen. Så ikke noen Disney-Pixar-filmer og sånt? Det er ikke noe der, altså? Nei, det er ikke det, altså. Ja, det er ikke noe på TV? Jeg kan ikke huske sist, altså. Nå ser jeg stort sett på nyheter og sport på TV, da. Så. Det var jævlig fett hvis du faktisk gråt over en sånn dommeravgjørelse i slow motion, eller hvis du hadde en sånn historie. Det hadde vært sånn, bare blitt litt rørt av liksom en perfekt vareavgjørelse. Bare yes. Til tre kameraer til tre forskjellige tidspunkter. Det høres som det begynner å bli en låt. Ja, det gjør det. Sånn, eller en t-skjorte. Ja, tre kameraer til tre forskjellige tidspunkter. På grunn av en SMS for 2 år siden. Men ja. Hør du Morten Ramm, han trykker opp det der og får litt sving på det grønne her ut. Jeg dømte jo Morten Ramm, han spilte jo alltid en kjendiskamp på Norway Cup. Ja, stemmer det. Så jeg har dømt han flere ganger. Ja. Og, hvordan er han på banen, synes du? Jeg har aldri gitt han noe kort. Nei. Det har ikke vært behov for det. Har du ikke følt nøye nok med, for å si det sånn? Nei, men han var nok jævlig smart. Han var sikkert jævlig smart, fordi at når han pratet dritt om dommeren, så hørte ikke jeg det, ikke sant? Jeg tror ikke det er plass mye skit om dommeren. Man kan kjefte litt, da. Men det er mye sånne skjortedrag. Nei, noen baksnakker på banen her, det er ufint. Jeg synes Ramm er jævlig kul, da, bare så det jeg har sagt. Jeg ser på fotball på VG og alt han er med på. Jeg synes han er helt fantastisk. Ja. Jeg dømte jo den kjendiskampen på Norway Cup i mange, mange år. Og der var jo innsatsen større enn ferdighetene stort sett. Men det var jo, det var handshake for peace-laget, det var motlaget. Og så var det veldig sånn, nå kaller det jo, før så heter det jo kjendiskampen, men det siste året jeg dømte heter jo verdikampen. Så, det er kjedelig. Ja, det er verdikampen. Alt skal liksom gjøres om. Si det hva det er, da. Det er kjendiskamp. Ja. Så skal man gjøre det sånn, ledighetskampen, verdikampen. Ja, nei, jeg skal ikke gå inn i den kaninhull der. Det var i hvert fall veldig kult da, å få dømme de kampene. Mm. Det var det, og det gjorde jeg vel en 5-6 år på rad, tror jeg. Ja. Så det var kjempekult, og da ble du kjent med nye folk, og alle er som oss. Selv om du kommer superkjent. Jeg husker jeg dømte den kampen mot Petter Northug, første gang han viste seg etter den første episoden, da han hadde kjørt i fylla. Ja. Og jeg sto på do og pissa før jeg skulle ut, og så kom han og pissa også. Jeg hadde aldri hilst på han. Mm. Så vi sto da på bakrommet på Ekebergsletta og pissa i pisterene ved siden av hverandre. Så han på meg, og jeg så på han, så sa jeg det at er du nervøs før kampen, sa jeg. Så sa han, nei, men er du? Jeg ser du skal dømme, er du nervøs? Så sa jeg, med all respekt, sa jeg, du har oppnådd mer i livet enn jeg noen gang kommer til å gjøre, og jeg er en stor fan av deg. Og at jeg skulle møte deg i pisserena på Norway Cup, hadde jeg ikke trodd. Men nei, jeg er ikke nervøs for å dømme verdikampen. Jeg har heldigvis dømt noen andre viktigere kamper enn det. Og da sa han at dette er den viktigste kampen du noen gang har dømt. Fordi jeg er så nervøs for å gjøre noe feil her. Det var liksom feil tidspunkt for han. Og han taklet en sent og brekt bein. Eller, og det var første gang han viste seg etter den første episoden. Ja, ja, ja. Så jeg snakket med han en gang, og det var i pisserena på Norway Cup. Ja, artig første møte. Da. Det, ja. Men det er jo fort gjort. Og når det blir sånn der, en sånn kjendismatch, kan fort bli en sånn bedriftsmatch også. Ikke? Det kan gå en viktig jobb for dommeren der, å følge med at det ikke eskalerer til... Ja. Og de skader seg fort da, som amatører og noe. De gjør det, og så er jo, som jeg sa litt sånn fleipet til innsvis, altså innsatsen er større enn ferdigheten, og det er ikke noe sånn at det der er noe sånn, altså folk vil vinne den kampen da. Mm.
Det ikke sånn at nei, nå vi på Nordic Cup, nå det fargerik fellesskap, nå skal alle kose og danse, altså, det jo ikke sånn. Man vil jo vinne den kampen, fordi at når du får på deg fotbollsko og drakta, så da vil du vinne. Så... Hvordan faen kommer vi inn på det her? Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke peiling. på Norway Cup, Morten Ram. Ja, kanskje Morten Ram og jeg sa at jeg hadde dømt i kampen. Jeg husker ikke. Det var t-skjorte-greiene. Ja, t-skjorte. Tre t-skjorter på tre forskjellige kamera, alltid på å se. Og så, men før det så var vi vel da... Bare tenke litt her. Vi... Det har vært interessant å høre, bare liksom, for vi har jo fått vite ganske mye om prosessen med at du som har blitt fryst ut som dommer og sånt. Men hvordan ser egentlig dommerstrukturen i NFF ut fra dommernivå og oppover? Hvordan ser maktstrukturen ut oppover der, og hvor skjermet er liksom, de forskjellige hodene for kritikk og sånt? Hvor skal vi begynne, holdt jeg på å se? Hvis vi begynner med at NFF har... Man begynner i bånd nå da, med liksom dommerne, hvordan de organiserer seg. Ja, vi kan det. Det er litt interessant å høre om. Ja, altså dommerstigen er jo sånn at hvis du skal begynne å dømme fotball, så blir du klubbdommer. Du må ha en klubb å dømme for. Da er det klubben som leier inn en instruktør, og så begynner du å dømme. Det var sånn jeg begynte da jeg var 14 år. Og da dømmer du, de første kampene du dømmer da, er jo da femmerfotball, syverfotball på miniputt og lillegutt. Og så hvis det går bra, så blir du autorisert kretsdommer. Da kan du dømme opp til tredje divisjon. Og så liksom det ene når det er å gå fra klubb til krets, det klarer alle. Og så er det når du da kommet under kretsen svinger, så begynner du sjette divisjon, går det bra, så kommer du opp i femte, går det bra, fjerde, går det bra, så er det tredje. Så tredje divisjon er liksom det høyeste nivået du kan komme på kretsnivå. Da har du titelen autorisert kretsdommer. Og så tidligere så var det noen som heter regionsdommer, et sånt regiondommerledd, for annen divisjon var da regionvis. Men på forbundstinget for en 4-5 år siden så ble det sentralisert. Så nå har du egentlig klubb, krets og forbund som administrerer dommerne. Regionen er borte. Og det betyr at hvis du skal komme fra tredje divisjon til andre divisjon, så bytter du på en måte oppdragsgiver. Så fra å ha Indre Østland fotballkrets, da, som var i mitt tilfelle, så bytter du til Norges fotballforbund når du kommer opp til andre divisjon. Og da er det Terje Haugoko som er administrerende myndighet når det gjelder dommerne som skal dømme i andre divisjon, første divisjon og elitserien. Og dømmer du da bra i andre divisjon, så kommer du opp i første. Dømmer du bra i første, kommer du opp i eliteserien. Og dømmer du bra i eliteserien, så får du FIFA-merke. Så målet blir trangere og trangere og trangere, desto høyere du kommer opp. Hvis det er vel cirka 15 dommer i eliteserien og 15 i Obos-ligaen. Det er 7 FIFA-plasser, for eksempel. Så målet blir trangere og trangere. Mm. Det er plass til flere i tredje divisjon enn i andre. Det er plass til flere i andre enn i første, og så videre. Ja. Så dette går jo da på prestasjoner, og så står det jo dessverre dårlig til på dommersiden i Norge nå. Mange tror jeg ler av det og ha-ha-ha, se hvordan det gikk når jeg slutta. Og... Hva mener du med det? Altså det er dårlig nivå? Eller dårlig nivå, ja. Unge, eller? Dårlig nivå. Mm. Og det tror alle at jeg sitter og gleder meg over, og det er jo helt feil. Altså, jeg har et så stort dommerhjerte. Ikke noe vil glede meg mer enn hvis norske dommere virkelig klarer å komme tilbake igjen på det nivå man har vært. Fordi at først hadde man Rune Pedersen, som var Norges beste dommer, og var i VM i 98. Etter det så kom Terje Hauge, som både var i VM og EM. Etter det kom Tom Henning Øvrebø, som kom til EM i 2008. Og så hadde vi dommerteamet til Svein Oddvar Moen, som jeg var en del av, som var i EM i 2016. Og siden 2016, da fadesen skjedde i EM, som vi også snakket om på forrige podcast, så det var egentlig starten på at alt begynte å rakne, med at da teamet til Moen leverte så dårlige prestasjoner i EM i 2016. Det var liksom starten på alt. For da skulle man bytte ut Frank Andås fra teamet til Moen, og så skulle Moen ta Lundberg fra meg. Altså fikk, det var, alt dette var greit, men så fikk ikke jeg velge for nummer 4, og så er vi tilbake igjen til den tidligere podcasten. Men det er klart at det startet med en dårlig prestasjon i EM. Og det er klart at siden 2016, så har jeg laget en oversikt på bloggen, hvor det er 52 dommere som har sluttet. Ja, da må du si at det er jo den dommerbloggen du har på NordicBets-bloggen, et eller annet sånt, hvor du evaluerer dommere, norske dommere fra runde til runde og tar litt sånn varsnacks fra Premier League og sånt, eller? Ja. Ja, jeg har vært dommerekspert for NordicBets, som Eisa Betsson, nå i 19 og 20, og vi er i gang med år 3 nå, og jeg trives utrolig godt her, og
de jeg jobber sammen med der, Joakim Ingebrigtsen, Ellen Moran, Kim Ruud Petersen, bla bla bla. Ja. Det var bra folk. Bra folk, veldig, veldig bra folk, og jeg trives så godt å samarbeide med dem, og vi har klart å bygge opp den dommerbloggen på en god måte. Det er mange som følger med på bloggen, det er Premier League, det er Champions League, det er Eliteserien, og da er jeg, faktisk mer oppdatert på regelverket, og mer oppdatert på hva som foregår i dommerverdenen nå, enn jeg var da jeg selv dømte. Fordi når du selv dømmer, så må du ha mest fokus på deg selv og de kalle andre, naturligvis, for å lykkes. Men nå kan ikke jeg skrive noe feil på den bloggen. Jeg kunne gjøre en feil på banen jeg som alle andre. Mm. Det gjorde jeg mange ganger også. Men jeg bør liksom ikke konkludere at det var gult kort hvis hele Norge ser det rødt. Mm. Så jeg er jo mye mer oppdatert faktisk nå enn jeg var da jeg dømte selv. Jeg må være helt ærlig å si det. Men dommernivået har blitt alt for dårlig. Det er ingen som har klart å ta over tronen etter Svein Oddvar Moen. Fordi den som sto klar i køa da, var jo meg. Mm. Jeg var rangert nummer to etter Svein Oddvar, og når det som skjedde med han i EM, så var jeg neste mann, og så ble det et helvete med meg. Og Ken Henry Jonsen, som var nummer tre, hadde allerede sluttet. Og da var jeg ned på Ola Håber Nilsen, som han skulle satse på, og så gikk det gærent, så han ble vraka som FIFA-dommer i veldig ung alder. Men kan du resonere deg frem til, sånn at vi forstår, sånn, hvordan konkluderer du med at nivået er dårligere enn det var for 5 år siden? Altså, hva er det du ser etter da? Er det antall feil? Er det jevn prestasjon, utvikling? Hva er det du liksom... Ja, for å begynne på toppen da, for å begynne på det internasjonale arenaen, så rangerer jo UEFA sine dommere i elite, kategori 1, kategori 2, kategori 3. Og i kategori 3, der kommer alle nye FIFA-dommerne inn. Første gangen du får merke på brystet, så havner du i kategori 3. Mm. Og så hvis du presterer bra på internasjonale kampene du får, så kommer du opp i 2, samme som i Eliteserien, nei, samme som i Norge, hvor du liksom er, er du god i 4., for du dømmer i 3., god i 3., og så andre, og så videre. Mens i UEFA så begynner du på nytt, og da begynner du i gruppe 3, går det bra, så havner du i 2, går det bra, så havner du i 1, går det bra, så havner du i elite. Og når det er like trangt der, om ikke enda trangere naturligvis, for da konkurrerer du med alle andre nasjoner, enn det er i Eliteserien. Og i Norge, Norge har alltid hatt en elitedommer i UEFA-regi, som jeg sa i sted, Pedersen først, så Hauge, så Øvrebø, så Moen. Og siden 2017 så har Norge ikke hatt noen dommere, hverken i elitegruppa i UEFA, eller i første kategori 1 i UEFA. Og det vil jo da gjenspeile seg hvilke kamper de dommerne får. Så Norge har aldri vært så lavt rangert på den internasjonale dommerrankingen siden 1994 som man er i dag. Hmm. Og det er ikke noe hyggelig for oss som er opptatt av dommere og har store dommerhjerter, fordi at det viser jo at man ikke har klart å utvikle nye dommere rask nok. Og så er det jo ikke noe tvil om at den konflikten som har vært, hvor Ken Henry Jonsen slutta, jeg slutta, Frank Andor slutta, altså det var mange som var klare for å ta over som slutta, da man egentlig ikke hadde tenkt å slutte. Og da er det unge lovende dommere man satser på nå. Nå er det Espen Eskås, som er den beste i Norge, han er i kategori 2. Så det betyr at Norge ikke er i nærheten av å få noen dommere nå til EM i 2020, sånn man, nei, sorry, 2021, det skulle ha vært i 2020, men på grunn av korona så blir det nå. Mm. Det er ingen som er i nærheten av å være med til EM som dommere, og det er heller ingen som er i nærheten av å bli dommer i VM i Qatar neste år. Så på den internasjonale dommerrankingen så er det, har det aldri stått dårligere til enn det gjorde i 1994. Og når det gjelder i Eliteserien, så på den bloggen så gikk jeg gjennom alle nøkkelsituasjoner i fjor, og kom til at det var 183 feil i nøkkelsituasjoner. Mm. Altså da snakker jeg kampavgjørende situasjoner. Jeg snakker ikke et feil innkast midt på banen. Da snakker vi om at for eksempel rødt kort, straffespark, strategiske frispark. Som fører til mål, feil corner, ja, altså det som påvirker kampet. Knuffing i boksen, bla bla. Ja, ja, det som påvirker kamputfallet. Yes. Og det er klart at 183 kampavgjørende feil på 30 serierunder er alt for stor feilmargin. Mm. Jeg kan heller ikke huske at det har vært gjort så mange kampavgjørende feil i Eliteserien så lenge jeg har holdt på hvert fall, og følt meg, og det har jeg gjort siden jeg var 15 år. Dog ikke like tett som nå, da. Så lenge jeg nå er dommerekspert, så må jeg følge mye nøyere og tettere med, men det har ikke vært, altså dommernivå i, blant norske dommere har aldri vært svakere, hverken nasjonalt eller internasjonalt, det kan vi konkludere med i hvert fall. Mm. Du har ikke noe sammenligningsgrunnlag sånn tallmessig, men det er jo en blanding av erfaring og følelse da. Det er riktig. Tallmessig har jeg jo bare erfaring fra de 3 årene jeg har vært dommerekspert. 1920 og 21 nå da, så si 2 år da. Ja. Og prestasjonene var svake i 2019, og det ble enda svakere i 2020. Så la oss for Guds skyld håpe at det blir bedre i 2021. Men, kan man se det på, hvis vi går sånn på internasjonal fotball, på dommerprestasjoner, som jeg regner med du følger med litt mer enn alle oss andre? For man ser jo at fotballen har jo endret seg veldig, det med hjemme-bortekamper, og man har jo sett veldig mye sprøtt resultater og sånt. Men har...
at det ikke har vært publikum til stede, har det gjort ting lettere for dommerne med mindre press og det her pipingen? Altså, det må jo ha en veldig stor effekt på dommere at det ikke er 70 000 mennesker som bare, hei! Ja, det der er det to måter å se på. Jeg har selv dømt noen kamper uten tilskuere på internasjonalt nivå, og det var jo på grunn av at supporterne hadde kjørt fyrverkeri for eksempel en 2x45-kampen før, eller det har vært noe rasisme-greier, eller altså en klubb var ilagt en sanksjon da, hvor det ikke var tillatt for å ha tilskuere på banen, eller på tribuna. Det er ikke lov på banen heller, men jeg er i hvert fall dømt for tomme stadioner et par ganger da. Og det er et helvete faktisk. Yes. Fordi at jeg, for min del, dette er sikkert individuelt, men for min del, jeg synes det var mye lettere å dømme for full stadion enn for ingen. Så kan du gjerne si som det er 70 000 står og sånn, men det er bedre enn at ingen sier noe, altså. Og så hører du i hvert fall hva spillere sier, og så skjønner du ikke halvparten på internasjonalt nivå, i hvert fall, for det er ikke alle som snakker engelsk der, til hverandre. Men, så jeg tror nok at på grunn av at det ikke har vært tilskuere på arenaene i Eliteserien i fjor, så tror nok jeg det har påvirket dommerprestasjonene i negativ grad, faktisk. Hmm. Det tror jeg. Men så går det an å se det fra den andre siden, som du er inne på, at liksom, nå er det ikke det samme presset som det har vært før, det er lettere, du slipper å bli buet, du slipper å bli syka ut, du slipper å bli forsøkt påvirket av tilskure. Men de dommerne som dømmer på toppnivå er tross alt så profesjonelle, sånn at dem lar seg ikke påvirke, i hvert fall de beste da, lar seg ikke påvirke om det er 20 000 på Lerkendal eller 12-13 000 på Brannstadion. Jo, kanskje, men det er jo for det er sånn som jeg framladet nå, da, at det den manglende stressfaktoren gjør at folk, at dommerne kan slappe av. Men det virker jo da i så fall hvis det stemmer, hvis, la oss si at du har helt rett i at det her faktisk er en psykologisk effekt, at det rett og slett at stressfaktoren gjør, det manglende stressfaktoren gjør at du ikke skjerper systemet godt nok til å dømme på ditt aller, aller beste. Da. Så altså, det er sånn, jo mer som står på spill, kanskje det gjelder også for dommere, da. Altså at jo mer som er på spill, jo flere øyne som ser på det, og jo mer du kan kjenne på gode og dårlige avgjørelser, så kanskje det faktisk kanskje skjerper dømmingen din i forhold til, jeg vet ikke om sånn, når du dømte for tomme tribuner, så merket du liksom at du gikk og tenkte, for du vet ikke helt om du gjør rett eller galt på samme måte som når du har publikum rundt deg, eller? Nei, både ja og nei, altså, spillerne er jo sånn de alltid har vært. Og hvis jeg for eksempel da dømte straffespark og hadde en dårlig følelse, så brydde ikke jeg meg om de som kjefta på meg. Mm. Det gjør de stort sett hele tiden. Du har blåst straffespark, så er det sjelden alle er enige i det. Mm. Så det laget som får straffespark imot seg, nytter ikke å vurdere. Mm. Men de laget som får straffe, må du se på. Ja. Det er klart at når jeg dømte straffe til Rosenborg, og hele Lerkendal lo, så skjønte jeg jo at dette ikke skulle vært straffespark. Jeg var ikke så tjukk i huset, jeg ikke skjønte det. Og hvis jeg da liksom dømte corner til Brann, og han som skulle ta corneren, gikk og lo, mens da motstanderen var oppe i ansiktet mitt, så skjønte jeg at dette skulle vært 5 meter, ikke sant? Ja. Så det er ofte lurt å se på de som får fordel av avgjørelsen, hvordan de reagerer, for de som får det mot seg er stort sett forbannet uansett. Mm. Så det er i hvert fall et sånt triks som jeg alltid lærte meg, og som jeg lærte av min gode mentor Henry Øberg. Men det er klart at det er krevende å dømme for tomme tribuner, for selv om du skal være toppmotivert og på alerten på samme måte som hvis det er 25 000 eller 70 000. Så det er ikke like lett, altså. Det er ikke like lett. Så min erfaring er at det er vanskeligere å dømme for tomme tribuner enn fulle. For det er en annen ting som jo altså er nytt siden du slutta i hermetegn, er jo VAR, er jo også sånn, det har jo du aldri vært borte som dommer selv, og det er sånn, det gjør deg noen tanker om hvordan det ville vært å dømt nå med denne VAR-teknologien? Jeg tror det hadde vært helt fantastisk. Jeg er en stor VAR-tilhenger. Jeg har alltid hatt en sånn stor rettferdighetssans, og så synes jeg det har vært for jævlig at feil lag skal vinne en viktig kamp på grunn av en dommerfeil, og alle ser at det er feil, og så får du ikke muligheten til å korrigere den. Så helt generelt så er jeg veldig VAR-tilhenger. Jeg synes det er et fantastisk supplement og verktøy for dommerteamet. Jeg synes det fungerte veldig bra i VM i Russland i 2018, da det ble innført for første gang. Jeg synes ikke det fungerte like bra for VM i Frankrike i 2019. Det er kanskje ikke lov å si VM for menn og kvinner, men det var i hvert fall sånn det var. Og det henger jo ikke sammen med verktøyet. Det henger jo sammen med de som bruker verktøyet.
Og det klart at de som da var i Russland i 2018 var mye bedre skolert og mye bedre kvalifisert enn de som var i Frankrike VM i 2019. Mm. Og jeg synes jo det veldig lite rør med var i Champions League og Europa League. Jeg synes det funker helt utmerket. Nå har det jo vært i både Champions League og Europa League i slutspillet. Det skulle egentlig vært i gruppespillet også i Europa League, men på grunn av korona så ble det ikke det i år. Det har vært uten der nå i gruppespillet, mens i Champions League har det også vært i gruppespillet. Så jeg synes jo VAR har vært helt fantastisk der, og man liksom, det er kun clear error VAR skal gripe inn på. Det er klart det er røde kort, det er straffespark, det er målsituasjoner, og det er hvis du har sånn såkalt feil identitet, altså du viser ut feil mann for eksempel. Det er jo de fire tingene VAR skal gripe inn på. Det er jo ikke sånn at hvis det var et frispark midt på banen eller et feil innkast. Og over tvilstilfeller skal jo dommerens avgjørelse der fortsatt bli stående. Akkurat. Så hvis du blåser straffespark, og det var 50-50 gråzone, da er det dommerens avgjørelse der som gjelder. Senest nå så vi jo mellom Real Madrid og Liverpool nå. Ja, jeg tenkte på det faktisk. Ja, hvor Real Madrid Benzema ville ha straffespark. Felix Brüch fra Tyskland, som en av de aller beste dommere i Europa, han vinket det videre. Kan gjerne se på bildene at det hadde ikke vært noe å si på hvis han hadde blåst straffe, men det var ikke noe klar feil å ikke blåse straffe. Jeg synes det var ok på å spille videre. Men det er klart at hvis det hadde vært en stempling i magehøyde, ingen mulighet for å nå ball, og med store fart og kraft, og han bryr seg og vinket det videre, så hadde jo det blitt ved neste stopp i spillet straffespark og rødt kort. Så det, mens hvis du går til Premier League, så synes jeg VAR har vært elendig, VAR har ikke fungert i det hele tatt. Hvordan kan det altså at det fungerer, så er det handler bare om folk som altså, sitter på spaken og er det så ekkelt som det? Ja, altså for å ta Premier League fra starten av, da det skulle føres inn i Premier League, så bestemte dommersjef Mark O'Reilly seg for at det ikke skulle være on-field review. Da. Altså du skal ikke, dommeren skal ikke ha mulighet til å se på skjermen en gang til selv, han skal bare lytte til hva VAR sier. Ok, ja, det er jo litt spes. Ja, og det gikk jo ikke bra, for å si det forsiktig. Så gikk jo Colina nå, som er dommersjef i FIFA, ut og sa at alle land må forplikte seg til å følge vår vareprotokoll. De ulike nasjonene kan ikke finne noe krute på nytt selv. Derfor så sjekker jo dommerne i Premier League nå, skjermen selv, hvis man blir anmodet om det fra VAR. Og grunnen til at det funker veldig bra i Champions League og Europa League etter min oppfatning, og elendig i Premier League, er jo fordi at to hovedgrunner til det, tre kanskje, i hvert fall to. Det ene er at lista for den der clear error, når VAR skal anbefale dommeren å sjekke en gang til, den er som en jojo. Den ene serierunda så anbefaler ikke VAR dommeren om å sjekke klare forskjellelser, mens da i neste runde så ber de om dommeren å sjekke sånne små filleting egentlig. Så jeg synes at det er det ene. Det andre er når det gjelder offside, hvor alle disse strekene kommer. Det har blitt et virvar av en annen verden i Premier League. Det kommer så mange streker så du nesten glemmer å se hvem som er offside her, og hvor er ballen egentlig, og når ble ballen slått, ikke minst, som er det avgjørende. Og i regel 11 offside, så står det jo at hvis du har litt tvil om offside, så skal tvilen fortsatt komme det angripende laget til gode. Og hvor ofte gjør det det? Nei, det skjer jo ikke i Premier League på grunn av de linjene. Men senest i går, i kvartfinalen i Europa League, så var det jo flere tvilstilfeller med offside, men det var så hårfint, så man brukte ikke VAR i det hele tatt. Og VAR anses jo som en faktasituasjon, liksom black and white, så dommeren går jo aldri ut og sjekker selv om det er offside eller ikke. Da stoler han jo på VAR. Men VAR griper ikke inn før det er clear. Og det har man bommet fullstendig på Premier League. Så grunnen til at Premier League ikke funker er, en, lista for clear error er ikke konsistent, og to, offside er bare rør med disse her millimeterjusteringene, som ikke er henhold til regel 11 i det hele tatt. Og det tredje er at de dommerne bak spakene ikke er i nærheten av å være like gode faglig som de dommerne som er bak spakene i Champions League. Var det ikke tilfelle på Man U hvor de fikk straffe etter at dommerne hadde blåst av kampen? Stemmer det? Det var vel kanskje hvor det var pause, håper jeg. Det var pause? Jeg husker ikke den situasjonen du snakker om. Ja, det hadde vært enda drøyere hvis det hadde vært etter... Det er i hvert fall ikke mulig å dømme straff etter at kampen har blåst. Nei. Men kampen er ikke ferdig når det er pause. Nei. Så det har jo skjedd at dommeren har blåst etter pause. Jeg husker ikke om det var i Italia eller Tyskland eller Premier League, men det kan godt hende det var i United, jeg husker ikke. Men jeg husker i hvert fall en situasjon hvor dommeren hadde blåst etter pause, og ene laget var i garderoben, og så fant man ut på VAR at det skulle vært straffe, så ble kalt tilbake. Og så er det jo, og de VAR, ja, men så var det jo VAR motstandere da, som mener at det tar for lang tid, spontaniteten tas bort, det er ingen som tør å juble før man er helt sikker på at det blir mål, hverken på tribuna eller på banen, bla bla bla. Og nå skal ikke jeg si bla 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 kanskje, fordi jeg er tilhenger og ikke motstander. Jeg hørte med en gang at det ble feil. Det er litt biased. Jeg hørte at det ble feil, men jeg er nå en gang skudd sammen sånn at heller en sen og riktig avgjørelse enn en tidlig og feil.
Og hvis noen må vente med å juble, så jeg ganske sikker på at man heller jubler for å komme til en Champions League-finale på en korrekt måte, enn å få lov å juble tidlig, hvor da det var feil lag som kom dit. Så jeg mener VAR har kommet for å bli. Nå skal det innføres i Norge i 2023. Da det ny TV-avtale, og jeg vet at det en del av den nye TV2-avtalen. Og da diskuteres om det skal være et VAR-senter på Økeren, eller om det skal være i Bergen. Det ikke avklart enda, så vidt jeg har forstått, på de kildene jeg snakker med. Og så det betyr at pengespørsmålet avklart. FIFA har en sånn VAR-manual hvor du minst må ha 4 kameraer per kamp. Et hovedkamera, et sånn sidekamera, dette kan jo du og dere andre mye mer enn meg, og 2 slow-kamera, 1 slow-kamera, 1 super-slow. Jeg kan ikke noe om det. Oi, jeg trodde du var veldig sånn... Jeg har 2 kamera til 10 000 kroner i studio her. Jo, men du er jo bransjemann. Nei, her lærer jeg. Ja, ok. Jeg vet ikke. Nei, der kan du se. Nei, FIFA har i hvert fall 4 kameraer som minimum. En slow, en super slow, et hovedkamera, et sidekamera. Så det står i hvert fall i FIFAs guidelines for VAR. Da. Og i Norge, antall kameraer i Norge vil jo være uproblematisk i Eliteserien, som produksjonen er nå. Ja, det har så mye penger her ute. Ja, det er jævlig mye penger her. Milliard på bok i NFF, milliard på bok i NFF. Og et par billioner i fond. Og... Ja, ikke sant? Par forlik har gått, men... Edvardsen har tømt bingen litt, men det er pianøtter i store hele bildet der. Men det er bra for meg, men pianøtter i det store bildet deres. Men når VAR kommer til Norge, så er jeg mest bekymret for en som skal være VAR. Fordi at hvis det noen som tror det er lett å være VAR, så tar man feil. Og det bør jo være minimum 2 i per kamp. Og når det er 15 dommer i Eliteserien og 8 kamper hver, nei 14 dommer i Eliteserien nå. 14, ja. Og når det er 8 kamper per runde, det betyr jo da at det er 6 dommere som er fri, hvis det skal være 14 der i 2023 også. Og så trenger jo de dommerne som dømmer trenger en fjerde dommer. Og det er, jeg vet jo at det er dommer i Obos-ligaen som brukes som fjerde dommer i Eliteserien og i PostNord som brukes i Obos og så videre, men allikevel totalantallet vil jo ikke bli noe mer, i hvert fall som det ser ut nå. Og så skjønner jeg at det blir oppnevnt flere når det blir VAR i 2023, men jeg er veldig spent på hvem det skal bli. Fordi med fare for å bli høy og mørk, så hvis en VAR skal anbefale en dommer som dømmer Vålerenga Lillestrøm og omgjøre et straffespark, så må vedkommende som selv er VAR ha dømt på et litt annet nivå enn Galterud og Sanner, for eksempel. Ja, det er logisk. Ja, fordi at å være VAR er kjempekrevende. Du skal ta bare viktige avgjørelser, og alle forventer at det er riktig, og alle forventer at det skal skje raskt. Og da kan det ikke sitte dommere der som har erfaring fra 5. divisjon og bestemme hva som skal skje mellom Brann og Rosenborg og Molde og Rosenborg og Vålerenga Lillestrøm. Altså. Så jeg er litt sånn spent på hvem som skal være VAR, og hvis det da er toppdommeren som skal brukes som det også, så blir det en heltidsjobb. Morten Ramm og Bernt Hulsker altså tar, Morten Ramm og jeg får si når jeg skal dømme min neste kamp så kan jeg ha de gutta som VAR så er jeg i hvert fall sikker på at jeg ikke lytter på hva de anbefaler. Der har du jo en liten sånn greie du kan bli inn på fotball, da har du nok en arena hvor du kan komme tilbake til fotballen, ja, via fotball med, kjenner du de gutta eller? Jeg kjenner jo Hulsker litt, jeg har jo dømt han da han spilte for Start, husker jeg. Ja. Og jeg har jo ja, jeg kjenner Hulsker litt, ikke veldig godt men jeg kjenner han litt, jeg har jo vært gjest i fotball på den forrige versjonen med Samuel Rake og Hulsker. Jeg har vært gjest der en 3-4 ganger så jeg har alltid fått et veldig kult og godt forhold til Hulsker, nå har jeg jo på hand på Kompani Lauritzen selvfølgelig, det ser jeg på da i tillegg til nyheter og sport, men så det er liksom Kompani Lauritzen, og så er det Åsted Norge, og så er det nyheter og sport, og så stopper egentlig der. Da. Ja, ok, det er TV. Så jeg er liksom ikke noe sånn Netflix og TV-variant. Og jeg ser på nyheter og sport stort sett, da, til enkelte store fortvilse. Hvor er det kommet til sånn reality-serie med dommere? Ja, det ikke, har, det har du stort sett vært hver søndag forrige sesong, da. Så tatt til prestasjonen. Nei da. Nei, men det hadde jo... Det er ikke alle som hadde passet der. Nei. Noen dommere hadde nok passet. Men de fleste der vil nok fremstå som A4 personer. Tenk deg litt yngre Edvardsen hadde digget en reality-serie. Han hadde elsket det. Hadde, altså. Ja, det der hadde vært... Vært i Meksiko med babyolje. Og... Ligger og soler meg med babyolje, for jeg blir jo helt svart når det er bokstavlig talt, når det er sol og sommer. Jeg tenkte jo veldig mye jobbsituasjon også. Da. Sånn der, sånn som du har sett som dokumentar med Tottenham og det Formel 1-greien som går. Det er veldig mye sports-reality. Hvor man kommer på innsiden av liksom miljø og sånt, og får være med inn i dommergarderoben. Jo, men det har jeg gjort noen ganger. Ja, sånn. Jeg hadde jo faktisk med
Det er flere ganger det har skjedd. Det er tre kule historier faktisk som jeg husker veldig godt. Det ene var at det var jo faktisk fotball. VGTV med Jamel Raki i spissen var med meg da jeg skulle dømme Vålerenga Tromsø i 2008 på Ullevål stadion. Da var VGTV med som flue på veggen. Jeg vet ikke om det ligger ute enda, men jeg glemmer aldri det i hvert fall. For det var den situasjonen da han Bojan Sar fra Vålerenga skalla sammen med Tommy Knarvik på Tromsø, hvor jeg ga rødt kort. Det var hodet mot hodet, og så ga jeg et rødt kort som var helt feil. Og da var det var liksom feil kamp at VGTV var flue på veggen da, når dette skjedde. Og jeg gjorde en av de største dobbeltabene jeg noen gang har gjort, hvor de viste ut, ga et rødt kort til en som hadde skalla med en annen. Altså, han står, Bojan var en fantastisk spiller på Vålerenga da. Han står og blør fra huet liksom, så står idioten Edvardsen når de gir rødt kort til den for 20 000 på Ullevål. Mm. For dette var da for sikkerhets skyld under Norway Cup, for det var fullsatt der nesten, ikke sant? Ja. Hele Norway Cup var jeg der, og jeg skulle holde foredrag for Norway Cup-dommer dagen etter, og alle unge dommere var liksom og så på forbilde Edvardsen der da, og så klarer du driter ut å gi rødt kort for en som skalla med en annen. Fikk god hjelp av assistentdommer Frank Andås, riktignok, som var enig at det var rødt da. Men dette var mitt ansvar, altså, bare så det jeg har sagt. Jeg kan ikke skylde på han. Men han anbefalte det, men likevel, som dommer, så er det mitt ansvar. Og jeg hivde ut han Bojan, og det ble helt feil. Og VGTV som flue på veggen da, i garderoben før kampen for å se på forberedelser, i pausa. Dette skjedde selvfølgelig første omgang. Og ikke minst etter kampen. Det var feil kamp at VG var med som flue på veggen. Og så hadde jeg en annen kamp med VG, da var det Knut Espen Svegård, en av de aller mest rutinerte journalistene som finnes i landet her vel, og den beste også. Han ville da, fikk en forespørsel om han kunne få sitte og høre på headsetet. Så dømte jeg Vålerenga Sogndal, husker jeg, og så fikk han et headset. Så det medførte at han satt på tribunen og hørte all kommunikasjon som jeg foretok med dommerteamet og med spillerne. Mm. Så lagde han en sak på det etterpå. Det var en sånn opplysende og bra, bra greie som jeg også husker veldig godt. Mm. Og så hadde vi TV 2 med Karsten Skjelbreid som flue på veggen en gang. Det var også på Ullevål, og det gikk veldig, veldig bra. Så det er liksom de tre episodene, og det viser jo at når du slipper media litt sånn innpå deg, som var veldig sånn anti den gangen. Mm. Vi hadde mange runder, Rune Pedersen og jeg da, så han, Rune var da dommersjef. Og Rune var jo innovativ og var positiv til sånne ting, selv om han også er jo, med all respekt, han er jo konservativ han også. Men han så at det er lurt å få fremme dommergjerningen på en god måte, mm. sånn at det blir en sånn opplysning om hvordan det er å være fotballdommer. Sånn at man ikke blir sånn frimurlorsen, sitter på sin egen tue, vi skal ikke snakke med noen, vi holder for oss selv, vi vil ikke være en del av fotballfamilien. Og det føler jeg at det har blitt litt sånn tilbake igjen nå. Det sier i hvert fall de trenerne og spillerne jeg snakker med, som er ganske mange, mange flere nå enn hva jeg har dømt det selv, som liksom, nei, men de dommerne, de holder for seg selv, de vil jo ikke involveres, de er en sekt nesten, de sitter på sin egen tue, alt er farlig, de vil ikke involvere seg, bla bla bla. Mm. Og det skal dommerfamilien vokte seg vel for. For man må åpne opp, man må by på seg selv, man må vise at man er stolt av dommerrollen og markedsføre den på en god måte. Det har jeg i hvert fall prøvd å gjort, og det føler jeg at jeg har lykkes med å få dommerrollen frem i lyset i hvert fall. Mm. Så en mellomting mellom meg og de som er helt grå, kjedelige og konservative, tror jeg hadde vært bra. Det var å lære av politikerne og kongehus og sånn, at du bare spiller på lag med pressen og bare gir det akkurat litt sånn der. Og det er sånn som borderline at pressen blir som bikkjer, ja. Så det var sånn der, de bare sitter og bare logger med halen og venter på å få liksom noe nytt. Da. Men det er ikke, at det ikke skal bli så ille, men at det er jo helt klart måten å gjøre det på det, for det er jo, det snakket vi vel om i forrige episode, liksom at jeg fikk sånn der, jeg hadde en følelse av at dommer hadde selv satt seg i en posisjon at de hadde lyst til hoggestabber da, og mobbeoffere, liksom, eller mer sånn, ja. Altså de gjorde det vondt verre for seg selv med liksom, måten de opptrådde på, og lot liksom, spillere omringe de og hele den pakka der, at man, og medier kjører etterpå da. Ja. Så, ikke, jeg, hvis du er en ung, talentfull fotballdommer som kan miste unge gutter mister huet, de har ikke erfaring av å få det medietrykket og de mikrofonene opp i trynet, det kan jo forandre en hver person da. Ja da, absolutt, og det er klart at da Rune Pedersen, dommersjef i hvert fall, jeg vet ikke om det er sånn nå, men da var det noen medietrening også, en del av jeg kaller det dommerutdanningen da. Mm. Det var altså en fagsekvenser og mediehåndtering. Fordi at i Norge så er det jo sånn at du har, det er opp til dommeren om du vil uttale deg til media etterpå eller ikke. I UEFA-kamper er det jo nulltoleranse, der er det ingen som skal kommentere noen ting. Åja, er det ikke det? Nei. Yes. Det henger litt sammen med språk også da. Selv om det internasjonale dommerspråket er engelsk, det er klart at en dommer fra Ukraina på en pressekonferanse, det er ikke sikkert han hadde hatt sex i engelsk før han gikk dit. Nei, men er det for å verne dommerne eller for å verne UEFA? Nei, for å verne dommerne. Ja. Det er rett og slett for å verne dommerne.
Og, men i Norge så det opp til hver enkelt dommer, og jeg prøvde å stikke bakveien en gang på Stavanger stadion, husker jeg. Da bare tenkte jeg, det skal jeg aldri gjøre igjen. Mm. For da blir du jagd til du må si noe. Ja. De holder på en uke, ikke sant? Og til slutt så må jo han si noe. Ja. For de gir seg ikke. Nå gir de seg mye lettere, synes jeg da. Jeg synes jo journalistene gir seg mye lettere nå enn man gjorde for 5-6 år siden. Mm. Men det fordi nyhetsbildet endrer seg raskt. Det klikk, det ene og det andre. Så jeg skjønner at det krevende å være journalist også i 2021 sammenlignet med 2011 for eksempel. Mm. Og utviklingen har vært helt sinnssyk der også. Ja. Så det helt annen måte å jobbe på, det har jeg jo forstått. Men det klart at jeg føler at man slipper nok unna mer kritiske spørsmål nå i alle bransjer egentlig. Enn man gjorde tidligere. Og det henger nok sammen med at nyhetsbildet endrer seg så raskt, så man rekker liksom ikke å holde det gående i flere uker. Det klart, enkelt saker gjør man det. Da jeg saksøkte fotballforbundet, så var det nesten daglig et år. Mm. Du ser den saken vi snakket om i stad i Drammen nå, den stopper jo ikke før det skjer et endelig vedtak som blir stående, og sånn blir det. Mm. Så enkelte saker blir du holdt liv i. Men 9 av 10 saker etter en feil straffespark dør ut. Dømmer du feil straffespark på søndag nå, så er det borte tirsdag. Men er det sånn, kan det være to ting det her, at både at fotballinteressen eller eliteserien strengt at kanskje har blitt litt mindre interessant med årene? At altså, det merker var en eliteserien, altså det færre som bryr seg om norsk fotball, det har vært noe fall, det var ganske mye publikumsfall i 18 og 19, mener jeg husker, altså ikke ta det for god fisk, da. Men så er det også det med sportsjournalisten har jo endret seg veldig. Vil jeg altså gjette meg frem til at det var jo litt mer den sigarett og pils sportsjournalisten før, ja, mens nå er det et mye høyere tempo, det er mye yngre folk, og man er veldig sånn avhengig, man er blitt en veldig sucker for å ikke miste inngangen til visse profiler og lag. Man har sett liksom visse boykotter, hvis man går for langt ved streken, så mister man tilgangen til de og de, ja, apparatene, og det kan svekke liksom oppslagen og sånt. Altså det er mye som har forandret seg siden, skal vi si, gulltida for 10 år siden, eller? Ja, det har du helt sikkert rett i. Det tror jeg du har helt sikkert rett i også, fordi jeg oppfattet, i hvert fall de siste årene jeg dømte, så var det mye yngre journalister, som du sier, som jakta liksom skandalesaken som kanskje ikke var der en gang. For du får et klapp på skuldra av en vaktsjef, eller nyhetsleder, eller desken, eller hva alle disse her folkene heter, det er jo sjefer overalt. Mm. Men jeg er ganske sikker på at hvis du tapper bare dommeratten, da. La oss si at jeg dømmer da, og dømmer feil straffelag på søndag, så er jeg ganske sikker, hvis jeg hadde vært åpenbart feil, så er jeg helt sikker på at det hadde holdt på frem til jeg hadde sagt sorry. Eller fra min vinkel så det sånn ut, og jeg ser på TV-bildene at. Mens nå er det lettere å gjøre seg utilgjengelig, for hvis du har gjort deg utilgjengelig en par dager, så er det glemt. Da dør ut, da er det neste sak. Mm. Så nyhetsbildet går mye fortere nå, ja, enn det gjorde den gangen. Og det er jo bare å se hvor mange dommer uttalte seg til media i fjor. Det var ikke mange. Det burde ha vært det dobbelte. Tatt antall feil i betraktning, men de slipper på en måte unna for det dør ut, fordi nyhetsbildet går så raskt. Og samme som dommersjefen, som du sa i stedet, han kommenterte kanskje en sak, og det var synd da jeg dømte Stabæk mot Stabæk. Mm. Mens alle andre runder hvor da dommerne dømte dårlig, og han burde da stått opp, så var det strutsetaktikken som gjaldt. Og den fungerer, ikke sant? Ja, det jeg skulle si, den er, skal vi i hermetegn, litt smart. Fordi man har jo skjønt det, i hvert fall nå, i hvert fall de siste årene, at det er ting dør så utrolig fort. Egentlig basically det du sa nå, at ting dør så fort ut. Det er nye nyheter som skal på plass, ja, ja, og det trykket varer kanskje en liten periode, så er det rart å tenke på sånn, faen så mye oppstyr var på den saken der, og så er det 4-5 dager, så er, glemt. Så er det nesten glemt i daglige samtalen, ja, ja, og diskusjonstema og sånt, men det er så intenst mens det pågår. Men jeg tror sånn institusjoner spesielt, og profiler og politikere, alle, bare sett Erna Solberg, koronagreia nå, liksom, man hadde jo glemt litt den der... Ja, han hadde det. Den der, så smalt igjen i dag. Ja, og så var det liksom på en måte, nå er det en ny liten spike med dommen nå, og så blir det, borte, så legger man lopp, så blir det borte det her også. Ja, ja. Og det gjør det jo sånn med NFF som aldri nesten uttaler seg noen ting til pressen, og det er jo helt sprøtt at et så stort forbund for den fremste idretten i Norge ikke blir stilt til veggs, altså ikke blir klistret til pressen, og ikke må svare for seg. Jeg synes det er helt pussig at de får lov til å holde på den måten der. Og det er kanskje politikerne som faktisk må røske opp i kulturen her, og si at politikere er jo nesten nødt til å stille på hva som helst. Ja. Og heller bare snakke på en måte, de har jo lært sitt PR-språk for å håndtere det her da. Men altså, NFF stiller ikke opp. Nei, og hvis du ser på den rasismesaken min nå da, hvor Elden varslet som sagt for 4 år siden, det ligger skuffen siden, så dras den fram nå,
Da det ingen av de ansvarlige I NFF som vil snakke. Altså Paul Bjerketvedt og Nils Fiskekjønn mottok varslet Elden, og Terje Hauge og HR-sjef Mette Sørlien fikk varslet. Så det 4 stykker I NFF. Og alle 4 har blitt kontaktet, så vidt jeg har forstått. Ingen av de 4 vil uttale seg. Og så kommer det et sånt svada-svar fra hun nye kommunikasjonsdirektøren, som har vært der I kort tid. Hun var jo ikke ansatt på det tidspunktet da det varslet ble sendt en gang. Mm. Så sender hun et svada-svar, og så tar alle med deg det for god fisk, og så dør det ut. Ikke sant? Det følges ikke opp, det dør ut. Mm. Og så jeg 100% innabil I den saken, men Erna Solberg eksempelet var bra. Sammen med Godson nå, etter at det kom et vedtak der, det dør. Mm. Og hvis det ikke får noen konsekvenser for styret som har behandlet den saken elendig etter mange års forvaltning, så dør det ut. Mm. Så liksom, og Paul Bjerketvedt da, som har jobbet I NTB tidligere, han kjenner jo de mediemekanismene, så han, det en sånn kynisk utnyttelse av medienes tålmodighet, sånn jeg oppfatter det. Mm. For han vet jo det, ok, nå smeller dette I morgen, det går en par dager, og så dør det. Skru av mobilen, ta det etter. Ta litt med ro en par dager, så dette greit. Samme ja. Med datatilsynet, mm. hvor fotballforbundet da felt av datatilsynet for å bryte norsk lov med vilje, mm. blir ilagt et overtredelsesgebyr, altså en bot på 50 000 til statskassa. Så det 2 runder. Ok, det smalt, det felt, og sånn, nei, vi vil ikke kommentere saken, for den ikke rettskraftig. Og så... må de jo da ta stilling til om det skal bli rettskraftig eller ikke da, skal de klage til personvernnemnden eller skal de akseptere bot nei, vi aksepterer bota, legger ut en pressemelding vi aksepterer boten og så smeller det, ingen kommenterer noen ting utover pressemeldingen, 2 dager etterpå, dødt mm. så det en sånn kynisk utnyttelse av at mediene ikke gidder å følge opp på grunn av nyhetsbildet endrer seg så raskt, så man utnytter maks mm. og man lykkes med det mm. man lykkes med det 100% og det ikke bra altså det nettopp det, det det sånn mellom du sånn, kan vi si at du en sånn mellomstor sak da, og hvis man skal ha en gravejournalist på det så må det liksom være sånn en størrelsesorden som gjør at det, liksom, det føles verdt det på en måte og du må ha noen sånn blodhunder som tar den der mens med sånne mellomstore saker hvor det veldig så viktig å få uttalelser for det gjelder kanskje en person mot system eller at det kanskje ikke så mye snakk om penger men at det kanskje en sak der eller litt vagt, så trenger du så må nesten være en sånn der Andreas Seljås eller en sånn der litt sånn indie journalister som holder på for seg selv, du må liksom ha noen sånn ildsjel som jobber med det og bare ikke gir seg og det sånn der, hvor mange de kan jo ikke ta alle sakene de på en måte og de jo også gjerne interessert i kanskje det mer politiske spillet høyt oppi men det veldig sjeldent at man ser gravejournalistikk mot, har det vært noe sånn helt tatt mot, det var kanskje mot Norges idrettsforbund, men kanskje ikke NFF, det var så, jeg tror. Det var vel, VG bestemte seg vel for så vidt, for når man hadde den åpenhetsdebatten, mm. så hvis jeg ikke husker helt feil, altså, det var VG som bestemte seg for å gå fotballforbundet etter sømmene, og idrettsforbundet etter sømmene. Oi, altså, 20... Begge deler? Ja. Ja, dette var vel I 2015, mm. Hvor både det ene og det andre ble dratt ut på skuffen. Og de som var I ledende posisjoner den gangen var jo Kjetil Siem og Yngve Alén I fotballforbundet, og det var Inge Andersen og Tom Tvedt I idrettsforbundet. Mm. Og da synes jeg jo VG ga seg ikke da, for å si det sånn. Nei. Og det var jo den der åpenhets, hvor det vant til en skupris litt av hvert for den, tror jeg. Okay. Hvor man virkelig satte manglende åpenhet I norsk idrett under lupen. Det var en sånn der artikkelserie hvor man Jeg husker man Norges idrettsforbund, men jeg husker ikke at NFF også var en del av den karusellen. For jeg husker veldig mye på det, både de reiseregningene, det der innleide konsulenter. Ja, og han der Tom Hagen, nei, hva heter han? Tom Tvedt. Tom Tvedt, ja. Tom Hagen, det en annen fyr. Ja, det en annen fyr. Nei, det noe andre. Der. Nei, Tom. Ja, og så var det jo også det valget av ny leder for Norges idrettsforbund, hvor det også ganske mye styr på de 2 kandidatene og politikken rundt det. Ja, Mollekar var Så der var det litt sånn temperatur og en del, skal vi si, litt mer gjennomtenkt journalistikk som, også, som ikke ga seg, og det var jo mange parter som også var interessert å uttale seg og sånt også. Ja. Det kanskje litt av sånn nøkkel for at journalist skal greie å komme inn I det der også, men det sånn NFF, skal skrive for, altså det jo nesten sånn, det jo fælt å si det, men det jo det pottetett som en mafiagjeng, liksom. Altså det nesten sånn, hvem det som greier å holde så pottetett som NFF gjør da? Det ikke mye som lekker ut derfra. Av ting og tang I mediene I hvert fall og sånt, det jo ganske imponerende. Ja da. Sånn sett, det ikke det? Jo, det jo det. Man må jo bare applaudere dem fordi at de skjønner mediemekanismene så godt, og for så vidt ta kontroll I egen butikk. Men det klart at nå skal det også sies da, hvis man tross alt skal ta medien litt I forsvar her også, før så kunne man reise opp Ullevål stadion og stå og vente
til du gikk hjem fra jobb, så fikk du mikrofonen opp I trynet, liksom, hvis du hadde nektet gjort deg utilgjengelig. Mm. Men etter at pandemien slo til I mars I fjor, så det har ikke blitt noe vanskeligere med strutsetaktikk når det hjemmekontor, for å si det sånn. Du kan ikke stå utenfor hjemme. Nei, fordi du ikke har svart om Edvardsens datatilsynet, så kommer jo ikke 30 busser med journalister og står utenfor huset til Paul Bjerketvedt, det skjønner jeg. Nå kommer kolonialen her, kom igjen. Ja, nå kommer toget med mikrofonen. Altså, det jo ikke sånn. Men det klart at I de viktige sakene, sånn som jeg ser på Marienlyst nå, da, så står jo journalister utenfor Marienlyst for å få snakke med han, styrelederen eller en eller annen spiller som kommer ut der. Men det jo I mye mindre grad nå. Det jo, altså mikrofonledningen vel, eller stativet vel så langt nå for å få intervjua noen på grunn av korona også. Ja. Så jeg skjønner at... Men igjen, fotbollsforbundet utnytter... media på en svært kynisk måte når det gjelder at saker skal blåse over. Mm. Man snakker om sånn der, det vel, finnes vel ikke en institusjon eller bedrift I Norge nå som ikke praktiserer åpenhet, Nei. Transparens og mangfold. Prosess. Prosesser og strategier, I hvert fall de to første sånn der, åpenhet og transparens. Alle driver jo og snakker om det, men det sånn når du først dritten treffer vifta, så det jo ingen som får til, nei, det blir vi ikke kommentere. Nei. Sånn der halvstatlige selskaper. Bare sånn, festaler. Ja, det sånn direktør og sånn der som lever av statlig tilskudd og samferdselsselskaper. Og det bare sånn, nei, vi har ikke lyst til å komme, vi kommer ikke på debatten på NRK1. Og vi det ikke, avstår fra møte opp. Altså, hadde det vært en privat bedrift, så hadde det vært, sånn, de kan gjøre hva faen de vil, mer eller mindre, men altså når du en del av et så stort offentlig system, altså du forvalter norsk fotball, altså den største interessen og hobbyen og grasrotaktiviteten I hele Norge, og så det liksom en sånn skikkelig dressmanngjeng som sitter og... ja, nei, det helt... Jeg har jobbet der I flere år selv. Jeg både I hockeyforbundet og fotballforbundet, så jeg vet jo hvordan det Man sitter jo på sin egen tur og styrer butikken, egentlig. Ja. Men det jo veldig sånn... De jo inne I en drakt som fungerer veldig godt sånn kommunikasjonsmessig, da. De ser jo hvordan at det her, som vi har snakket om nå, det dør ut... Det har jo vært veldig rart hvis de hadde endret strategien nå uten at det hadde kommet noe fra toppen. Da. Altså, jeg vet ikke om det må røskes opp I systemet der på en eller annen måte for at det skal skje noe mer sånn type at de må svare for seg, mer innsyn. Kan ikke snakke alt gjennom kommunikasjonsavdelingen sånn som så jævlig vanlig nå. Ja, altså, man snakker jo ikke via kommunikasjonsavdelingen. Man sender mail og sms via kommunikasjonsavdelingen. Så I den rasismesaken min nå, da, og datatilsynet, så var det ingen NFF som ville uttale seg til noen journalist, hverken på telefon eller face to face. Ingen av de fire involverte som har mottatt rasismevarsel og lagt I skuffen, altså Terje Hauge, Mette Sørlien, Nils Fiskekjøn, Paul Bjerketvedt, alle de fire, strutsetaktikk, kommunikasjonsdirektøren svarer på sms og mail. Og vi svarer ikke på konkrete spørsmål. Og så lykkes det. Og mediebildet endrer seg, det dør ut. Det bare et eksempel på min sak, da, som jeg føler på naturligvis, men det jo 100 sånne saker. Mm. Hvor kjører vi strutsetaktikk og en sms fra kommunikasjonsdirektøren, så dør du til over I morgen. Mm. I verste fall til over I morgen, I beste fall I morgen. Mm. Og det jo en taktikk som funker, og jeg helt enig med deg da. Hadde jeg sittet I samme stol og sett at dette en taktikk som funker utmerket, så hadde jeg jo ikke endret på den selvfølgelig. Så jeg tror egentlig at, og nå snakker jeg ikke om min sak, men generelt så tror jeg da kun... En yrkesgruppe som kan få røske opp I det, og det journalister som ikke gir seg. Ja, ikke politikerne? Jo, altså fotbollforbundet mottar jo, hvis jeg ikke husker feil, en 50-60 millioner I offentlig tilskudd. Mm. Så går jo an å stille noen åpenhetskrav derfra, I hvert fall knyttet til de midlene, men det veldig sånn øremerket aktivitet og ulike typer tiltak. Så jeg tror mer på journalistene enn politikerne for å få røske opp I det, rett og slett. Ja, kanskje. Eller folk som også har vært altså whistleblowers da. Ja. Men det jo som bare, det har jo bare, det så trist med sånne varslere, jo at prisen for å varsle, nesten uansett hva det altså det ekskludering, og du havner i asyl fra miljøet, fra jobben din, du blir arbeidsledig. Du blir uglesett, alt blir gærent. Og du blir den kjipeste... Du har tysteren. Mistrodde tysteren, Judasen, i 3-4-10 år. Helt sykt. Helt til du får liksom alt bevist at alt rett, og så har det fortsatt liksom, ingen som vil jobbe med deg. Nei, du liksom... Det jo bare tragiske historier rundt varslere. Nesten. Ja, det det. Og varslere og de som tar opp kampen med mektige organisasjoner, du blir stemplet som idioten, liksom. Mm. Og så
vet, jeg vet mange av dem som med på det hylekoret vet at det egentlig ikke han som idioten. Det faktisk de som sier til oss at han idiot som idioten. Men det helt sånne syke mekanismer som settes i sving, for man tenker på seg selv, man tenker på egen posisjon, det fryktkultur, det det ene og det andre. Og når man ser hva man i stand til å gjøre mot enkelte personer, det jo ikke sånn at jeg ikke snakker med tidligere kollegaer på Ullevål stadion. Jeg snakker med mange ansatte NFF jeg. Vi snakker nærmere to siffra. Det ganske mange i lys av den saken jeg har vært igjennom. Og de sier, du må ikke si at vi snakker sammen, altså. Ja, ikke sant. Og for ikke snakke om dommermiljø, de som følger bloggen min skjønner jo at jeg har inside info, for å si det forsiktig. Jeg offentliggjør ofte ting på den bloggen før fotballforbundet selv har offentliggjort det. Da må jeg fått det fra et sted. Og jeg har lært meg alt om kildevern, så jeg blåser jo aldri mine kilder. Men jeg har sugerøret langt inn i både den internasjonale og nasjonale dommerverden. Det har vel de fleste som leser bloggen forstått. Og der fryktkulturen enda større enn de ansatte i NFF som jeg også snakker med. Fordi dommeren sier, å herregud, kan vi stole på deg? Jeg har alltid stolt på deg, men jeg er usikker nå, for du i konflikt. Og så sier jeg at jeg har en jobb å gjøre her nå. Og jeg beskytter mine kilder 100%. Så man jo livredde nesten for å snakke med meg. For det har blitt en sånn der sannhet at snakker du med han, så er du ferdig hvis noen oppdager det. Det er det. Ikke sant? Og det er sant. Ja. Så ære være de som da har vært kollegaer med meg i mange år, som setter det foran fryktkulturen som 90% lever under. Men det går an å snu litt på det her også, og si at det ligger faktisk et visst ansvar til de som da kun snakker off the record. Ja. Fordi, og vi skjønner alle kan kjenne seg igjen i hvorfor man går off the record, fordi man har et hus, man har barn, man har familie, trenger inntekt, man trenger det for å få livet til å gå rundt. Absolutt. Og hvis du fucker med din egen arbeidsgiver, eller tyster, eller varsler, eller gjør noe i færre rekkefølge, så vil det være konsekvens at du blir arbeidsleder, og at hele liksom, det lille du kaller et liv, et korthus, rakner. Da. Og ja. Men det er jo også, hvis man virkelig en sånn aktiv off the record som støtter folk som går mot makten, eller går mot, sånn, mot kjempede David, mot Goliath-kamper, og støtter sånn veldig ofte. Ja, jeg kan godt gi deg et off-the-record-informasjon, og jeg veldig fan av det du driver med, jeg kan ikke si det høyt fordi jeg forbundet her. Da man litt, man en del av problemet selv da også. Ja. Det liksom litt sånn den fæle sannheten med off-the-record-type ting, at man, ja, men jeg kan ikke gå frem med dette nå, for da, liksom, da men kanskje senere, kanskje jeg kan gjøre det. Liksom. Men man er, ja, det liksom det der, og alle forstår, alle empatiserer med det, men det allikevel, man en liten del av problemet når man faktisk ser seg selv i speilet med den etikken der. Da. Ja, og i forhold til, for å dra den enda videre, da, så det vitneplikt i Norge. Og før jeg da skulle i retten med fotballforbundet, hvor det da ble inngått et forlik to dager før, da snakket jeg om seksjonslederforliket, så sa jeg det at du har jo sendt meg dette her, du har jo sagt det til meg, vi vurderer å stevne deg som vittne i rettssaken. Da var det jo enkelte som så jævlig dårlig. Det var jo flere våkennetter enn i russetida på enkelte, ikke sant? Fordi, oi herregud, da ble du på en måte tvunget da, til å ikke lenger kunne være en del av det problemet som du nå nettopp redegjorde for, som jeg helt enig i. Men da ble det jo ikke noe rettssak. Og det var ikke sånn at jeg sier at okay, nå har du sendt det til meg, så nå stevner jeg som vittne i morgen for at du kan hjelpe meg. Jeg opererer jo ikke sånn. Så de som ikke ville, de slapp det. Men det klart at jeg merket jo også da at parter og stykker som var veldig close med meg når jeg jobbet i fotballforbundet, og som da plutselig risikerte å bli vittne mot NFF, da var det panikk i parken altså. Ja. Å møte opp i Oslo tingrett i Blitzrein og si at jeg helt enig med Edvardsen, det var vanskelig for noen som spilte på flere strenger da. Ja, helt klart. Så da kunne man liksom ikke prate off record lenger hvis du blir stevnet som et vittne. Da må du møte opp i retten og fortelle den hele fulle stand at du ikke legger skjul på noe jeg har lært. Og da kan du ikke si at nei, jeg vil ikke si noe, jeg er off the record, jeg er redd for familien og huset mitt. Altså, det hadde ikke gått da. Så det er mange hensyn. Jeg pusser den trangen til å være innenfor murene, og så, men kjenne en trang til å lekke informasjon
om vår om tingenes tilstand innenfor murene, men uten å tørre å si det høyt, men man gjerne kan du må bare vite at her er det kaos nå og nå og det kok inn i. Og det sånn men altså sånn det en trang der. Det var en sånn som skrev at mennesker skrudd sammen at hvis vi har informasjon inni oss, så vil informasjonen ut. Mennesker liker ikke når vi har informasjon inni oss som bare blir der. Vi har en trang uansett hva det ja. Så har vi en informasjon skal ut da, det skal deles. Ja. Og det er en sånn mekanisme at vi greier ikke å holde på informasjon, vi greier ikke å holde på hemmeligheter. Vi er veldig dårlige på å holde på hemmeligheter. Veldig dårlig. Det må sies til noen, helst off rec. Ja. Ja, ikke sant? Jo til færre folk som mulig, men folk er bare veldig interessert i å snakke. Ja. Og det er bare sånn på podcasten her, sånn der folk vil jo snakke. Det er, sånn, det er jo informasjon som vil ut, og hvis det ikke vil ut, så da holder man jo helt kjeft. Ja, ja, ja. Så da tar man ikke noe off the record eller ingenting. Nei, nei. Men ja, det er pussig. Det er merkelige mekanismer. Jeg merker jo også det at når jeg da var Norges nest beste dommer, og hadde lederjobb i NFF, den tid jeg rapporterte Kjetil Siem, jeg fikk jævla mange kamerater plutselig i fotbollmiljø. Ja, ser man det. Masse. Men når jeg da begynte å krangle med fotbollforbundet, da ble de kameratene veldig fort borte. Mm. Så liksom folk er opptatt av å mele sin egen kake, og skal ikke sitte og overtale dem nå, men, men at det er en 2-3 som er på topp der, som liksom slikker deg opp etter ryggen og vil helst være med deg hver eneste dag. Mm. Og når du er på innsida og har en posisjon, og når du da kommer på utsida plutselig, da kjenner de ikke deg. Nei. Så kan man ikke kjenne. Jeg pleier ofte å kategorisere kollegaer og venner sånn etter sånn Disney-karakterer. Ja. Gjerne sånn der, du vet sånn prins Johan i Robin Hood, ja, den Disney-versjonen. Ja, ja, ja. Der også man tenker sånn, åh, den der han fyren der, det er akkurat som den slangen til prins Johan. Ja, ikke sant? Sånn driver og visker, liksom, folk gjør det. Sånn der, sånn snirkler seg rundt og bare visker sånn der, og fyr som tar litt på skuldre og liksom, ja, ja, ja. Sånn der, åh, fy faen, det er sånn, for en slange som går rundt der, og så der. Men du merker jo også veldig fort også hvem som sannsynligvis ville backa deg hvis du lå nede da, eller ja, ja, absolutt. Ja, så der du, ja, jeg tror man innerst inne også sånn der, hvem er det man setter penger og kjæresten til, alt på å si. Ja, det blir jo sånn. Hvem er det man stoler på? Og så for å, men en annen ting jeg opplevde, dette var da tross alt når du var liksom mildt sagt på innsida NFF kontra du var på utsida. Men et annet forhold, det var jo at da jeg var Norges dårligste dommer i 2009, og dømte jo så dårlig, så jeg hadde politieskortet hver søndag nesten, ja. Da kunne jeg vel telle vennene mine på en hånd. Mm. De som støtta meg da, kunne jeg telle på en hånd. Men 2 år senere, i 2011, så er Norges beste dommer og fikk gjøre med cupfinalen. Mm. Da var det 83 stykker som spurte om de kunne få billett til cupfinalen. Husker jeg og Henry Jøberg tatt og telt opp. Han var jo dommerlegenda og ble 80 år. Så sa han, hvor mange venner hadde du når du hadde politieskortet hver søndag? Nei, det var deg det, sa jeg. Ja, så var det en 3-4 til, sa han. Ja. Ja, hvor mange har du nå, da, sa han, når du skal dømme køffen? Hvor mange som har spurt om billett? Ja, veldig mange, sa jeg. Ja, gå gjennom, da, sa han. Så vi satt og gikk gjennom. 83, jeg hadde 83 venner som ville ha billett til køppfinalen mellom Brann og Ålesund i 2011. Ja. Mens i 2008, eller 2009, mener jeg, hvor jeg var Norges største sammen, da hadde jeg kunnet telle dem på en hånd. Faen, altså, jeg må ikke spørre deg om noen billetter, altså, det er sånn. jo, du må. Hvor er vi ikke listet av det på deg? Ja, jo, du må spørre om billetter, vet du. Var du ingen vei når det går dårlig, så. Ja, det var det, da. Jeg har ikke kjent deg så lenge, så jeg vet ikke om du har gått, jeg er ikke så nærme deg, at jeg vet om du har gått sånn ordentlig dårlig den korte tiden her, men. Nei, det har egentlig bare gått jævla dårlig i 2009 på dommerbanen, da. Ja, ok, riktig. Og så var det ikke noe tvil om at det var en tøff periode i 2017, når du får sparken, som du mener er helt grunnløst. Ja. Men når vi lager tabber, det var som Nils Arne Eggen sa en gang, trelegenden til Rosenborg, han sa alltid det at vi lager jo ikke tabellene til 3 serierunder. Mm-hmm. Så da får kanskje jeg si at vi lager ikke tabellene til 4 år. Mm. For vi er jo ikke ferdige her. Nei. Men det er klart at hvis vi begynner å huke, så må jeg jo si at jeg har hatt et fantastisk apparat rundt meg som har støttet meg. Og hvis du huker opp på dommerforlik 1, seksjonsleder, forlik, medhold i etisk kommitté, fotballforbundet felt av datatilsynet, rasisme var slagt i skuffen, altså det kostet meg dommerkarrieren, virker det som, men det har ikke kostet meg en eneste krone økonomisk. Nei. Og jeg har klart å komme meg videre i livet og har jo 4 jobber i dag, så det er ikke noe stress sånn sett. Men samtidig så er det en urettferdighet jeg kjenner på som jeg ikke har tenkt å la ligge. Nei, det skjønner jeg veldig godt. Det er jo noe ingen greier helt å la ligge sånn når det kommer til å føle seg urettferdig behandlet. Det er jo sånn der, hvis du hadde spurt meg, og jeg er jo bare en legmann, eller hva skal jeg si,
jeg vet jo bare det jeg leser på nettavisen og det du forteller, men jeg kan sånn, hvis jeg, du har spurt meg, så sånn, jeg kan vanskelig se for meg at med det systemet og de folk som sitter her nå, så kommer ikke du til å dømme igjen. Nei, nei. Til de, hva du har en 10-9 års cap nå? Ja, nå jo aldersgrensen fjernet, og Tommy Skjerven som har nelt til Elitserien er 53 nå. Ok, så du kan trene til du kan drømme til du 70? Forutsatt at du er... Folk er jo spreke nå, da. Ja, ja, du kan det, men det ikke noe ambisjon for meg, men jeg kunne hatt 5 år igjen i hvert fall. Mm. Og så skal de få lov å merke at de har tatt fra meg noen år. Men det er klart at du har helt rett i det med dagens regime der, så blir jeg veldig overrasket hvis jeg blir invitert på arenaen igjen. Mm. Det hadde vært lurt at de har gjort det. Men der jeg kjenner prestisjen og maktarrogansen, ingen grenser, så jeg har ikke tenkt å gi meg i hvert fall. Det er hardt å krype til korset og skal liksom legge alt det der bak seg. Det sitter jo fryktelig langt inne. Ja, det sitter langt inne. Jeg kan bare se for meg hvis det har vært en sånn dramaserie eller film der, så hadde liksom, det hadde blitt sagt innpå at han skal aldri dømme en fotballkamp i Norge noen gang igjen. Det er det de har sagt. Ja, de har sagt det. Ja, ikke offentlig. Ja, men det kan sikkert bare off record. Ja, for han skal ikke tilbake hit for enhver pris. Nei, det er klart det har de bestemt seg for. Ja. Han skal ikke hit, som du sier, han skal ikke hit for enhver pris, det skal koste hva det koster vil. Men på den andre siden da, så sitter det en gutt som meg, som har dømt fotball i 25 år og levde ånda for det, som har ilagt livstidsstraff fra en monopolist, som mottar offentlig statsstøtte blant annet, uten saklig grunn. Du sier straff, men du er vel med at du bare... Ja, det utelukka, eller trykka delete på tastaturet, jeg vet ikke hva du skal kalle det, men nei, det er ikke noe straff heller. Ja, straff er kanskje riktig, eller det er i hvert fall ikke en dom, det er sånn du er bare... Du er bare selektert bort, eller du er bare... Bare ekskludert. Ekskludert, ja. For livstid. Det er med 2021 år, du er ekskludert. Ja, du er ekskludert. I en prosess. Ja, du er avskilt, da. Det er kanskje mer... Avskilt, da, ja. Uff, nei, altså, jeg tror det virker jo for meg som veldig mange, altså, både du styrer oss og podcast, og folk og fans, vil jo ha deg tilbake igjen som dommer. Og det er jo sånn der, jeg tror strengt av norsk fotball nå, trenger jo de profilene og de fargeklattene man som skal være der, da. Ja, da, og jeg opplever mye støtte, både fra spillere og trenere og ledere som jeg snakker med. Jeg var på sånn clubhouse-rom her en dag. Ja. Og det var spillerådet fra Eurosport, som hadde en sånn klubb, da. Ja. Og da bare tenkte jeg skulle inn og lytte. Og da ble jeg invitert opp, da. For da lurte jeg på hva status i saken, og det var jo dette består jo av spillere i Elitserien. Mm. Da ble jeg invitert opp, og da spurte man liksom hva status var og sånn, og da fikk jeg mange hyggelige tilbakemeldinger der, da, fra enkelt at jeg var savnet. Det satte jeg veldig stor pris på, for det er liksom brukerne da, vi snakker om. Ja. Så jeg opplever støtte hos flere spillere og supportere og ledere, men det er samme greia der. Mm. Der er det heller ingen som tør å si noe høyt. Fordi at da er de redd for å få dommeren imot seg, NFF imot seg. Altså... Det er litt mer åndrekk enn offrekk på et klubbhås, da med 120 stykker selvfølgelig, men jeg merker samme tendensen der, at liksom, hvis du støtter Edvardsen, så blir du uglesett. Uansett rolle. Men spillere er vel ikke så de, det er jo ikke deres kamp heller. Det har vært nei, på ingen måte. Nei, det er jo mer som en meddommer, eller noen i systemet som makes more sense, da. Det ville jo vært mye mer tydeligere signal, da. Absolutt, absolutt. Men igjen så er det jo spillere og trenerne som er brukerne som skal omgås med dommerne. Det er jo ikke styreleder og dagleder. Men uansett da, om du sitter på benken på en eliteserieklubb og synes jeg er en ordentlig dommer, eller om du er styreleder og synes jeg er en ordentlig fyr, så er det ingen som tør å si det høyt. Nei. For da blir du uglesett. Altså støtter du Edvardsen, så er du uglesett. Jeg kan støtte Edvardsen, kan jeg ikke det? Du er uglesett. jeg kommer aldri til å... Grine? Nei, ikke det heller. Nei, jeg kommer aldri til å ha noe med NFF å gjøre. For vi sikkert aldri noen NFF-gjester inn her heller. Ja, vi kunne ha invitert til en debatt i disse åpenhetstider og sett om man tørte å stille opp. Ja, altså da tror jeg Fredrik Solvang hadde fått landet det før meg, for å si det sånn. Ja. Nei, men det er vel ikke skjedd det. Vel at de har stilt noe særlig opp. Klavenes har vel kanskje vært litt i mediene. Ja, hun har vel vært litt i mediene. Litt mer enn de andre? Ja. Men det er vel kanskje litt enklere, eller ikke enklere ting, men mer, mer selvfølgelig ting å bare kommentere på. Ja. Du er sikker? Ja, nei, jeg har registrert at hun har vært litt mer i mediene enn de andre, fordi, men misforstår meg rett, men det skal ikke så mye til å være mer i mediene enn de andre. Nei.
for de jo ikke der i det hele tatt. Så det skal ikke, selv om man har sett Klaveness tre ganger, så betyr ikke det jo at hun der ofte. Jeg blir imponert. Ja, det betyr at de andre aldri der, ikke sant? Men hva skjer videre? Hvor står vi akkurat nå? Hva skjer videre? Fordi i Edvardsens Min Kamp... Mein Kampf, bind 4. Bind 4. Hva skjer nå? Nei, der vi står nå at... Jon Christian Elden og Kim Illertsen i advokatfirma Elden, de holder på å utrede min sak og ja. Nå bruker jeg disse advokatuttrykka som jeg lærte av dem. Så utreder, oi, alle bare, faen, nå er det helvete. Ja, nei, de skal lage et forslag. Det var bedre ord. Forslag. De skal lage et forslag til meg hvordan de anbefaler meg videre. Og det klart at vi har tre saker. Det ene er det søksmålet vi allerede har varslet på 7,2 millioner på brudd på dommeforliket. Så er det å kreve oppreisning og erstatning for personvernbruddet, og så er det å kreve oppreisning og erstatning for rasistiske og diskriminerende holdninger som ikke har blitt fulgt opp sånn som det burde. Så jeg er ganske sikker på at jeg ikke kommer til å slutte Mein Kampf mot fotballforbundet bind 4, og at jeg er ganske sikker på at man ses i Oslo tingrett en eller en gang i løpet av året. Mm. Skal dere sende inn noe? Er det noe som er sendt inn? Eller er det sånn, har dere... Vi varslet det søksmålet på 7,2 i 2019. Mm. Det har vi latt vente på. Det har vi latt ligge. Fotballforbundet svarte bare det at bare saksøk oss hvis du vil det. Så det var svaret dems på Jons Christian Ellens grundige søksmålsvarsel. Det var to linjer tilbake enn bare saksøk oss hvis du vil det. Ja. Så arrogansen kjenner ingen grenser. Det er også en ting du har sagt mange ganger i dag. Er det det? Ja, det sier du veldig, det har du gjentatt veldig mange ganger i dag. Og så tre ganger. Ja, det er sånn, du er drillet på det her, altså det er sånn politikerskills. Så jeg vet hva jeg skal si, sånn at folk husker de to tingene i dag, var det det? Ja, det er sånn, ja, men det er noe PR-skills inni her, altså. Jeg tenkte jeg skulle bare si det, fordi... Det er helt ubevisst, men da har jeg to skills da, i hvert fall. Ja. Men som lytter, så hører man for sånne ting veldig fort, men det var sånn, jeg bare sånn, oi faen, han sa han det igjen, jeg skal bare si ja, det. Ja, men det er bra det. Ja, men det er kult, for det her, det betyr at det er veldig gjenopptenkt. Ja, det kommer du se. Ja. Men sorry at jeg avbrøt deg. Nei, husker jeg ikke hva spørsmålet er en gang. Jo, jeg husker det, veien videre. Så, men vi har varslet 7,2, vi har latt det ligge og mørne litt, egentlig. Det har du ikke sagt, Jørgen. Jeg har ikke gjort det. Mørne er nytt. Nei, jeg vil jo tenke noe, så jeg ikke gjenta meg selv. Så det ligger og... vi har lagt det på vent litt, i påvente av at vi håpet datatilsynet skulle felle fotballforbundet, det har de nå gjort, og fotballforbundet har akseptert boten, fellelsen. Og så har man da også fått bevist at man ikke har tatt rasismevarslet på alvor. Mm. Så vi tenker å bake de tre sakene sammen, eller hver for seg, det får de gutta som kan just bestemme. Og så har vi tenkt å kjøre den saken videre, og da er det bare en mulighet, og det er en stevning til Oslo tingrett. Og så ses vi retten, og så får retten bestemme om det har vært greit at de har brutt dommeforliket etter vår oppfatning og måten de har blitt behandlet på, eller om det ikke er greit. Og så i det forslaget fra disse advokatene, så har jeg også bedt om hva jeg risikerer hvis jeg skulle tape. Du vet jo aldri, når du har aldri vært i rettssak før, men jeg skjønner jo at noen taper og noen vinner. Og det er klart at hva er min prosessrisiko her da? Mm. Altså hvis jeg skulle tape i tingretten, og det skulle bli nanket til langmannsretten, og jeg skulle tape der også, så er liksom spørsmålet hvor mye vil det koste meg? Og da er det to ting jeg må vurdere. Det ene er det økonomiske, og det andre er omdømmen naturligvis. Fordi at jeg har landet veldig godt på beina nå, og i lyset av det som står på CV-en nå da. Så jeg føler at jeg har blitt renvasket både for det ene og det andre egentlig, og jeg... Det er jo ikke jeg som har betalt masse penger for å unngå møtesretten. Mm. Men jeg vil jo ikke tro at klima er jo ikke noe godt, som du forstår. Så sender vi en stevning, så er vi klare for å kjøre den helt ut. Vi gjør det ikke halvveis, liksom. Enten hvis vi saksøker dem nå, så kjører vi helt ut. Mm. Hvis man ikke ønsker å bli enig, da, for jeg vil jo dømme fotball, så enten så må de gi meg dommerfløyta, eller så må de møte opp i Oslo tingrett. Når skal du bestemme deg om du blir rettssak eller ikke, da? Ja, det kommer til å bli bestemt i starten av mai. Jeg snakket med Kim Ellertsen hos Elden advokatfirma i dag, og Jon Christian er også med. Så jeg skal møte de gutta i mai, og så skal vi ta en endelig beslutning da. Men det er ingenting som tyder på at sagaen er over. Mm. Så de skal da gi meg et råd, altså de skal gi meg juridiske råd, og så skal de også tegne opp for meg hva jeg risikerer hvis jeg taper.
om dem da sier at nei, du har dette en 50-50 sak eller du har 60-40 eller 70-30 eller du kan risikere 1 million, du kan risikere en halv million. Det de svarene jeg må få konkret fra dem. Mm. Og jeg skal ja, det skal være en stor risiko økonomisk og det skal være en veldig dårlig sak for at jeg skal legge det vekk. Hva slags pokerhånd snakker vi om da? En 50-50 flørsedrag da, eller det... Nei, hvis mine advokater sier at dette en 50-50-sak, så kommer du til å kjøre på. Ja, ok. Det jo ganske høy risiko med 50-50 da, hvis du hadde satt 1 million for å vinne 1 million til. Jo, men 50-50 samtidig så det den urettferdigheten jeg føler på. Ja. Så da skal vi i hvert fall få belyst i åpenhetens navn hvordan jeg har blitt behandlet. Mm. Det har kanskje en enda større verdi mm. enn noe annet. Jeg hører rettsaker. Ja, det, da har du korrekte ører. Nei, men altså, som sagt, altså, hvis jeg får beskjed om at dette en 50-50-sak, og jeg kan risikere en halv million, en million, så kjører jeg på. Ja. Så jeg har vært flink til å spare penger, og jeg har to eiendommer, så hvis det virkelig skulle gå til helvete, så skal Amanda og jeg fortsatt leve godt fremover, og hun skal få både Peppa Gris og Elsa Anna klær uten å gå på bruktbutikken. Ja, du trenger ikke utrede om privatøkonomien her, altså det skal du slippe å... Nei, det var ikke det, men det er klart at hvis du har en 50-50-sak og satser en halv million kroner, da, så jeg satser jo ikke den halv million kroner hvis jeg ikke hadde klart å leve ved et eventuelt tap. Ja. Så sitter du med to advokater også, som har vært på bane et par ganger før og sluppet inn noen mål og skåret en del mål, så de vet jo ja cirka hvordan den matchen her ligger av erfaringen, vil jeg tro. Ja da, men igjen, de er veldig opptatt nå, det er jeg veldig glad for. De vet at jeg vil kjøre på, men de er veldig opptatt av å tegne bildet på en god måte for meg, sånn at ikke jeg kan komme etterpå og si herregud, det advarte du meg ikke imot. Liksom. Mm. Fordi at det er en prosessrisiko her på en halv million i hvert fall, det er helt sikkert, kanskje mer. Og det er klart, hvis de sier til meg at nei, du, denne saken taper du. Mm. Det er 90-10 liksom. Da er jeg jo ikke idiot og kjører. Mm. Men jeg er ikke jurist, men jeg skjønner hva avtalebrudd betyr. Og jeg skjønner hvordan saken står nå sammenlignet med for to år siden. Mm. Så det kan vel hende sånn at hvis dommeren synes jeg er en, hvis det er en vippesak da, som jeg opplever at det er uten at jeg er advokat, jeg venter jo på å få det svaret fra dem. Men hvis det en vippesak, så har jeg i hvert fall blitt fortalt at hvis dommeren da tenker at du er en kranglefan som aldri gir deg, og nå har du liksom sugt ut to forlik av dem, nå er det nok liksom, du er en kranglefan som aldri gir deg, så taper jeg sikkert. Hvis det en vippesak, vil du merke. Mm. Men hvis dommeren tenker at nei, nå er det faktisk en som tar opp kampen mot makten her, og ser hvordan han har blitt behandlet, liksom, det går jo ikke an. Da vinner jeg. Men det her med, la oss ta bare det, jeg lurer på det her med, det du har regnet ut er 10 år med inntekt, 700 000 i året, cirka 7,2 millioner er liksom den summen som har gått igjen om igjen som du har sagt. Men er det fordi at du er spesialist sånn yrkesmessig at du kan, for du har ikke kontrakt 10 år fremover i tid, altså det er ikke noe som er sånn, det er ikke noe binding her som sier at du skal være dommer i 10 år, men er det at du er som en fotballspiller, at du er spesialist og har et veldig innsnevret yrke som gjør det vanskelig at du får jobb andre steder? Altså, hva legger til bunn liksom, at du kan kreve 10 år med erstatning? Liksom? Det som lå til grunn var at i 2019 så fylte jeg 40 år, og dømme frem til 50 har liksom vært en sånn uskreven regel i fotball. For tidligere så var det en aldersgrense internasjonalt på 45 og nasjonalt på 50. Så det betyr at når jeg skulle ha begynt å dømme igjen da jeg var 40, så må vi i hvert fall legge til grunn at jeg dømte at jeg var 50. Det er 10 år. Og da ser man på hva tjente jeg det siste året jeg dømte. Det var 720 000 i 2016. Og derfor har man tatt 720 000, for da la man til grunn at jeg var da nummer 1 i Norge. Og da hadde man lagt til grunn at man ikke hadde blitt nummer 14 i løpet av de 10 årene i hvert fall. Da skulle jeg gjort mye feil altså, for å rykke ned liksom, når du var på topp. Og da er det regnestykket så enkelt som 720 000 tjente jeg i 2016, og da legger vi det til grunn for 10 år. Ja, summen, det er ikke denne summen jeg tenkte på, det var mer det 10-årsperspektivet, at du kan forvente at NFF vil betale den summen for at du kunne ha jobbet der i 10 år frem i tid. Altså den summen er jo helt rett, det er jo et regnestykke som jeg kjøper. Ja. Nei, altså varigheten er jo som sagt fordi at du kan
nå det ikke noen aldersgrense, men du, jeg kunne ha fortsatt, altså, jeg ganske sikker på at jeg hadde dømt da, i mange år til, om det er 6 eller 10 år, vet ikke. Men at man i hvert fall hadde hatt en lang og god karriere igjen, når man da for første gang har blitt nummer 1 i Norge, så har vi lagt til grunn aldersgrensa som var gjeldende før den ble fjernet. Altså at jeg kunne ha dømt til jeg var 50 år, og det er ingenting ved mine sportslige prestasjoner når jeg ranker som nummer 1, som skulle tilsi at ikke det var mulig å få til. Så liksom det 10-årsperspektivet er på grunn av at det var aldersgrensa tidligere. Jeg kunne ikke ha kjørt 20 år liksom, og sagt at jeg skal dømme til 60, for det er ikke realistisk. Kanskje hadde det blitt 7 år også. Og det er ikke sikkert at jeg, hvis jeg kjører på og vinner frem med 7,2 millioner, det er ikke sikkert det, men det er kravet vårt. Og en erstatning og oppreisning vil jo alltid bli fastsatt etter rettens skjønn uansett. Så det er ikke sånn at jeg hadde begynt å grine hvis du havnet på 4 liksom, eller 5. Ja. Jeg skjønner. Så det, og det er også det interessante der med at det allerede har vært noen forlik som også spiller inn som en faktor. Da, ja. Har det liksom vært konfliktløsende i seg i tilstrekkelig grad til at det er det, liksom, om man skal gå enda en runde, og det er jo en risiko for deg. Da. Det er det, vet du. Men det er jo det andre forliket er det ikke noe tvist rundt. Det var jobben som fast ansatt, og det er jeg ferdig med. Akkurat. Men dommerforliket, det er jo et avtalebrudd vi angriper her, fordi at de har forpliktet seg til å skape arenaer som skal sikre vinter og bakekomst. Det er veldig rart at de gjorde det. Ja, veldig rart, men i praksis har man gjort det motsatte. Ja. Og de har til og med blitt forbannet på, som jeg sa, de har til og med blitt forbannet på Stabæk og Ranheim, som prøvde å skape arenaer som de selv var forpliktet til å gjøre juridisk. Så de har jo selvfølgelig aldri ment det man har sagt og forpliktet seg til avtalen. Man har aldri ment det. Vi er tilbake igjen til det du sa i sted, at vi har bestemt for at han skal ikke dømme her uansett. Det er det burde ha stått i forliket. For etterpåklok, da, så burde det ikke vært det letteste for NFF å gi, altså, ordne alt det her med en sluttpakke før man begynte med det forliksgreien med at man kjøpte ut 2017, kjøpte ut 2018, og så at NFF er tydelig bare sånn, vi vil ikke at du skal dømme her mer, eller med det huset her nå. Hva skal til for å bli enig her? Selvfølgelig burde man gjort det. Ja. Men her valgte man liksom å pisse i buksa og holde varmen, og håpe at dette skulle gå over. Og det er mange som har sagt til meg at vi beundrer for å orke å ta den kampen. Andre hadde gitt seg for lenge siden. Og som jeg sa i sted, det er vel 52 dommere som har sluttet siden 2016. Det er ikke alle de som har gjort det frivillig. Men folk orker ikke å ta opp kampen. Man bare tenker at, ok, jeg føler meg utferdbehandlet, men livet går videre, jeg driter i det liksom. Det synes jeg for det første er feikt, for jeg vet at det er mange av de dommerne som ville ha tatt opp kampen, som ikke orket det, synes jeg er litt feikt egentlig. Alle er ikke som meg, det er ikke det jeg sier, men, og det er heldigvis for det. Men at man liksom bare blir, altså, du er blant de beste det ene året, og så dykkes det plutselig delete på tastaturet av det moderne enmannsdiktatur 2 måneder senere. Og så aksepterer man bare det. Og så er det en ting som er viktig å si da, som argumentene på andre sider som vi kommer til å bli møtt med, er at blir du ikke tatt opp i landslaget, så kan du ikke saksøke oss, liksom. Men i min, og alle dommerne har jo en årlig avtale, det er en egen bestemmelse i arbeidsmiljøen som er for dommer og trenere og ledere. Og da har man en årlig avtale med NFF, og enten så får du en ny avtale, eller så får du ikke. Og hvis du da ikke får en ny avtale, så er du helt rettsløs. For dommere oppnevnes fra 1. januar til 31.12. Så NFF kommer til å si at det er ikke noe menneskerett å dømme fotball, vi er monopol, det er vi som oppnevner dommere, det er vi som bestemmer, og de som ikke blir tatt ut, blir ikke tatt ut. Idrettens selvdømme kommer dem til å kjøre på. Men i min case har de et problem der, fordi at jeg har en avtale, et forlik, hvor det står at man forplikter seg til At du skal komme tilbake. Og har innforstått med at jeg skal tilbake. Implisitt at du da holder du fysisk, teknisk og psykisk. Altså, du har skillsen intakt. De kan ikke trumfe med at du ikke var god nok, eller at det blir et ord mot ord når det kommer til ferdigheter da, og utvikling og så videre. Fordi jeg var rangert som nummer 1 fra UEFA. Nummer 2 da, når Svein Olamon fortsatt holdt på, men at hans karriere var i praksis ferdighet til EM, er det ikke noe tvil om. Ja. Akkurat, ja. Så det blir en... Dette blir TV. Det blir en popcornfest, som enkelte sier. Det blir reality-serie, Da fikk du den dommer-realityen likevel, da. Hæ? Da fikk du den dommer-realityen likevel som du ville ha. Ja, da kommer han kanskje der, da. Kanskje han kommer. Og en sånn, kanskje det blir til og med en dramaserie det her, en liten miniserie på 8 episoder med sånn passestort budsjett. Ja, det kan skje...
Kanskje vi skal lage det hvis jeg vinner. Ja, eller podcasten følger rettssaken dag for dag. Ja, ja, det må du, vet du. Og så du vet den der podcasten heter Trump mot verden? Nei, den har jeg ikke fått med. Nei, det NRK podcast som heter det, ah, ja. Det. Men der kunne du hatt Edvardsen mot FFF, NFF. Ja, ikke sant? Tatt den der i stedet. NFF mot Norges Snowden, mot fotballsnowden. Høres ut som det noe for deg, det. Ja, det, her det mye gode business til dere, altså. Så her det bare til å kaste seg på. Her kan man tjene penger. Ja, ikke sant? Du, men vi nærmer oss 2 timer her. Dette har tiden går alltid så fort når jeg hos deg. Ja, jeg vet det. Det veldig hyggelig. Tiden går fort i hyggelig selskap. Og vi drikker ikke alkohol engang. Bare Pepsi Max, jeg har ikke begynt på vann engang. Jeg hadde tenkt, faktisk tenkt å ta en pils her i sted, men så glemte jeg det i det du kom inn døra her. Det kom dere. Ja, nei, nå det jo litt for sent. Da kom jeg plutselig med ølstank hjem til... Det går ikke. Til pannekakene. Det går ikke. Øl og pannekaker går ikke. Jeg sparer heller på pilsen til at ungene har lagt seg, og mor og far kan kose seg. Sette på discohausen på anlegget. Hvis jeg hadde noe andre morsomme punkt på... Er det andre ting du, vi tenkte vi burde prate om i dag som vi har glemt, eller som du satt i bilen og tenkte sånn, faen, det må vi snakke om. Eller? Nei. Nei, det er ikke noe vi... Tror du har vært inne om det meste? Hva tror vi kommer til å snakke om neste gang da? Vi sitter i studio her. Nei, jeg pleier vel å være her en gang hvert andre og tredje år. Så da blir det juletider 2022. Juletider 2022. Nei, da får vi håpe den sagaen med NSF er ferdig da. Det er midt i Katar det. Midt i Katar, ja. Ja. Da håper jeg vi kan snakke om at, om jeg vant eller tapte. Ja. Og hvordan livet ser ut da. Ja, ikke sant? Kjøre litt var decisions nede var i Katar decision, der. Var decision og... Ja, men det høres jo veldig bra ut der da. Ja. Det blir jo spennende, for det er jo... Det er jo liksom, hva skal vi si, det er jo noe hele idretts- eller fotball-Norge er jo sånn, vet mer om det der enn noen andre sånne konflikter som pågår da, og det er jo... Ja, det er mange som sier til meg at de er drittlei, for det stopper jo aldri. Nei, og pressen er jo fortsatt interessert i dette her, og sånt virker det sånn. Ja, da, absolutt. Og... Det er veldig gøy å kunne skrive om litt andre ting også, at det liksom faktisk, at det faktisk... Altså, tenk deg det, det hadde jo vært en glasak for fotballen hvis du hadde begynt å dømme igjen. Altså, alle hadde jo vært vinnere. NFF hadde vært så faen, så bra NFF. Ja, alle liksom hadde vært vinnere da. Men det er og du og Terje Hauge står her og bare sånn... Og, handshake. Og her kommer... Ja, handshake på peace. Ja, ja, ja. Bokstavlig talt. Ja, men det hadde jo vært en fantastisk skjole solskinnshistorie. Men helt seriøst, det er ikke meg det står på. Nei. Jeg hadde ikke hatt noe trøbbel med det. Nei. Og det har vi til sin... Det har vi gitt beskjed om også. Mm. Jeg kan møte dem i morgen. Jeg og legge alt bak oss og dømme. Ja. Men, og du er med på alt av sånne promokampanjer, sånne flaue ja, promokampanjer til NFF. Alt, fakka, du? Alt. Ja. Og hvis, men så lenge prestisjen overgår all fornuft, så sitter det veldig langt inne å legge det bak. Man har mange som sier, nå må du gi deg, nå alle er drittlei den saken din, nå må du gi deg. Alle er så lei, det stopper aldri, det gir dere aldri. Mm. Og så sier jeg, nei, det gjør jeg ikke, fordi jeg holder på 25 år, og alle andre som egentlig har lyst til å gjøre det, jeg jo tør ikke. 52 har sluttet, som sagt, og ikke alle der er konflikt, men noen er det. Og da er jeg bare, nei, igjen, det sitter, nå sier jeg for andre gang, tredje gang, det sitter jævlig langt inne og bare legge ned den øksa, altså. For tredje gang, fra den tredje vinkelen, kameravinkelen. Fra min posisjon så det sånn og sånn ut. Ja. Ja, men det, jeg skjønner det veldig godt, ja. Det er, jeg heier på det. Så setter jeg veldig, veldig pris på. Mhm. Så om et par år så ses vi sikkert igjen, og vi kan feste eller ta gravøl, kanskje. Da får jeg ta toget, så kan vi ta en gravøl. Altså, den prosessen din tar lang tid, men det er koronagreiene, kommer til å ta mye lengre tid, så det er bare å drite og dra i, så det der festing kan vi gjøre etter Katar, tenker jeg. Ja, det er enig. Savner du å reise, da? Det gjør du jo kanskje. Nei, faktisk ikke. Gjør du ikke? Nei, jeg gjør ikke det, altså. Jeg er ikke så glad i å reise, vet du. Å, nei. Nei, jeg er ikke det, altså. Jeg skal ikke si at jeg har reist fra meg. Jeg har overhovedet ikke bereist. Nei. Men jeg må si denne livsfasen og disse fasene forandrer hele tiden. Jeg savner ikke så mye som jeg har gjort i 2019. Nei. Jo, jeg savner cagefotball. Holde formen oppe på det savner jeg. Ja. Det er det jeg savner først og fremst. Ja. Jeg savner ikke så mye å dra. Altså Oslo savner jeg ikke helt. Nei. Åpne kaféer, kanskje litt. Det er, utlandet? Reise til utlandet? Nei, det er sånn overhovedet ikke. Det er ingen som i det store utlandet egentlig har lyst til å reise akkurat nå. Nei. Jeg pleier alltid å være på sommerferie i Tyrkia, og var i Spania i fjor, da, og jeg savner sol og varme, altså. Ja,
Jeg bor på Fornebu, kaller Fornebu her. Så her er det jo sol og varme hele året. Her er det jo 20 grader i mars. Og, det er jo helt sykt å bo her. Ja, her er et eget klima her ute på Fornebu. Det her skulle jeg bodd. Så jeg sier til Gunnar, vi bor jo 400 meter fra stranda, og det er liksom litt sånn som en, skal vi si, litt egen temperatur her da på Fornebu. Og da er sånn, vi kan ikke dra på strandferie, for der gjør vi egentlig det samme som vi gjør her. Ja, jeg skjønner. For å sette litt på spissen da, men det er sånn, da må vi gjøre noe helt annet. Da må vi opp i fjellene eller sånt da. Ja. Nei, jeg bor jo på Kongsvinger, som sagt, da. Ja. Og der, jeg har jo 50% sammen med datteren min, og har et hus på Kongsvinger, og så en leilighet på Hamar som jeg leide ut i 5 år. Mm. Så nå har jeg fått tilbake den nå, så nå tenker jeg å bo litt på Hamar og litt på Kongsvinger, da, så får jeg i hvert fall reise mellom de to. Er du sånn type som liker å dra på krus, eller? Nei, det nærmeste du kommer er vel Call of Magic til Kiel. Ja. Ja, det er jo ikke akkurat noe... Light cruise, det. Det er et light cruise, ja. Oh, det pleier å være åpent lenge der, men det, nei, det er et light cruise. Nei, det er ikke det, altså. Og du samler reise altså, til, til Sydeuropa? Ja, jeg liker jo sol og varme, jeg. Og... Ja. Var du med på La Manga-turen og sånt, eller? Ja, ja. Ja. Jeg var jo på La Manga 11 år, jeg. Fy faen, så mye sånn historie jeg har hørt fra La Manga-greiene. Det var jo også et vandrende fyllehorehus ja, i noen år der. I hvert fall de siste dagene var helt sykt. I alle dager, jeg ble helt sjokkert, jeg. Der kokte det bra, altså. Det var, der var det mange som glemte det meste. Så, altså, kom med litt ekstra bagasje. Og... Ja, men rett skal være rett der, da. Ja. Nå kritiserte jeg kanskje dommerfamilien, for det har vært litt sånn grå og sirumpa, A4 og egen sekt og sånn, men det var lurt å ha den attituden der, når du så hvordan andre opptrådde, hvertfall. Fy faen, tror jeg. Hva var verst av 90-tallet, eller 2000-tallet? Nå, første gangen... Du så ikke du kanskje så mye av det, men... Nei, første gangen jeg var der var i 2002. Ok. Og jeg kan vel si at det var en positiv, seriøs progresjon fremover. Det begynte ille, og så gikk det gikk i hvert fall rett vei. Du fikk med deg liksom slutten av glansdagen? Ja, jeg fikk med slutten av glansdagen på Hyatt Hotel der. Mm. Rett nede for Las Lomas, der vi bodde på La Manga. Der var det var noen shots som gikk der, altså. Men var det sånn alle eliteserieklubbene samlet seg på La Manga? Var det sånn det var på 90-tallet og 2000-tallet? Ja, i hvert fall de første gangene. Det var delt opp i uker. Hvor det var liksom, den uka er det de 6 lagene, neste uke er det 6 andre lag, neste uke er det 6 ytterligere. Så blandet man litt sånn første versjon litt serien. Mm. Så det ble liksom en sånn god mix da. Så det var kamper hver dag, eller i hvert fall kanskje en fridag på onsdag og sånn, det var kamper hver dag. Men det er klart at den siste dagen, hvor kampene var ferdige, og du skulle hjem, så det var mange, jeg har sett mange fyllesjuke folk på Burger King i alle de kante. Og jeg sitter der selv, og jeg, altså, det er ikke det. Jeg skal ikke si at jeg drakk vann i siste kvelden, på ingen måte. Men det var mye fyllesjuke folk på Burger King på alle de kante når det var hjemreise, altså. Det tror jeg på. Og det er også pressefolk med på det greiene her, var det ikke det? Jo, jo. Det har jeg hørt at pressefolk og fotballspillere og apparat og alt mulig, de var jævlig tett på hverandre på den tiden der. Alle var tett på hverandre, og dommeren fikk jo da beskjed om å ikke være det. Mhm. Så det var derfor jeg sa i sted at dommerne holdt seg mye mer for seg selv. Man menget seg ikke med spillerne og trenerne og journalistene, for dem satt jo pianobar og hi-hatter og disco annenhver dag. Ja. Ikke alle spillerne og trenerne, da, men i hvert fall en del ledere og journalister og sånn koset seg på La Manga, for å si det forsiktig. Det var det som bare for å runde av det, det er jo at La Manga har hørt jævlig mye greier om, og ganske mye syke historier, men også noe som var en stor, stor fest, og det her er kanskje mest hos pressen da. Ja. Det var når Norge hadde bortekamper i VM eller EM-kvalifisering, hvor de da spilte i en hovedstad et eller annet sted i Europa. Da var det full reportasjetur, hvor alle mediene hadde da med kameramann, fotograf, reporter, og alt de skulle gjøre var å lage noen få innslag liksom, fra pressekonferanse og sånt der. Og det var så inn i helvetes mye drikking, fyll og hor. Altså bare sånn, det er det villeste jeg har hørt. De bortekampene, altså fra 90-tallet og helt opp til 2010 da, ja. Så var det altså bare de der greiene, altså jeg synes det hørtes mest ut som, det var noe der som bare hørtes ut som dette her må noen ha funnet på, for det var så drøyt da, altså du hadde ikke trodd i gang. Altså. Det visste jeg ikke at, liksom at sportspressen og landslaget
med spillere, apparat Full pakke. Og alt. Altså det som liksom, de som skal stå liksom, og stille hverandre kritiske spørsmål og holde igjen og svare på det i mixed zone, så bare det sånn, sånn ekstrem mixed zone på en sånn litt liguber nattklubb i Praha etterpå. Nei, jeg kjenner ikke til det faktisk, fordi i de type kampene har det aldri vært noen norske dommere, vet du. For når Norge spiller kamper i EM og VM-kvalik, så er det dommere fra helt andre nasjoner. Og da er det underlagt FIFA eller UEFA, da er terskelen særdeles lav for å ta noen utskeielser. Du ser jo det, hvem er det de mest proffe, normale folka på fotballbanen? Det er jo dommerne. Ja, det er jo det. Ja, stort sett da. Ja, stort sett. Er det mye psykor i fotballdommerverden? Altså, er det noen sånn skikkelig gærninger som bare sånn, folk er livrett liksom? Nei, det er nok ikke det nå, men det er klart at vår gode venn Colina da, som nå er dommersjef i FIFA, italieneren uten hår, jeg tror ikke det var mange spillere som ville kødde med han da. Nei. Det... Men på den andre siden så var han så respektert og godt likt alle. Så det var en sånn blanding av frykt, redsel, respekt og at han var guden og kongen liksom. Så han kunne jo nesten gjøre hva han ville etter slutt. Det krever jo en viss empati også da, sånn for å bli en god dommer da. Altså, ja, ja, absolutt. At du må bli likt av spilleren, og det snakket vi jo litt om i forrige episode. Ja, og så er det jo det klassiske uttrykket da, som jeg pleier å si til lærere, at liksom du må jo behandle alle likt, men individuelt. Og det er krevende. Noen har det behovet, andre har det behovet, og etter hvert som du har dømt de samme spillerne flere ganger, så vet du hvem du bare må gi gult kort til med en gang, eller hvem du kan ta igjen med, eller hvem du må ved å roe seg. For å ta tre konkrete eksempler. Da. Ja. Skal jeg huske det var sånn i podcast-verden også? Nei, nå roter jeg ut. Du, tusen takk for praten, Larsen. I like måte. Det har vært interessant, morsomt. Som alltid, sier jeg, det høres som du har vært her 14 ganger. Eller? Nei, det er jo, var det ikke en gang hvert tredje år, andre år vi fant ut. Ja, jeg vil glede meg til julespesial. Jeg har, ser du, julelua der borte. Se der, ja. Ja, så det er bare å tre seg på den der julelua der. Desember 2025. 2025? Nei, to var det 22? Kanskje. 22, ja. Ja, det kan godt ta 25. Ja, ja. Strålende, takk for praten. Og så lykke til med alt på Luba som måtte skje videre. Og så ses vi i pressen. Jeg regner med at det er der jeg ser deg neste gang. Kanskje, jeg ser sikkert deg oftere på podcast, ja, jeg følger jo den og må jo oppføre alle til å følge podcasten, den er helt fantastisk, ja, altså, tusen takk for at jeg ble invitert igjen. Takk selv, Edvardsen, og lykke til videre, takk for praten. Takk.